God morgen alle sammen. Hjertelig velkommen til pensjonskonferansen 2020 på vegne av Handelshøyskolen BI og Finans Norge. Jeg er veldig glad for å ønske velkommen til denne konferansen, som nok er litt annerledes fordi den går på Zoom. Så jeg håper at ting ordner seg slik at vi neste år kan ønske velkommen til denne konferansen fysisk her på campus, og at folk kan treffe hverandre og mingle og snakke med hverandre mellom sesjoner. Pensjonsordningen blir mer og mer aktuell, både for meg personlig som blir ett år eldre hvert år, og for alle på BI som skal over på ny pensjonsordning fra nyttår. Og det er mye å sette seg inn i for mange, både her på BI og andre steder. Her har vi både webinarer, vi har instruksjonsvideoer, vi har faktaark og vi har regneark, slik at folk kan prøve å forstå det som for mange ligger langt frem i tid. Og det handler om annuitetsformler, diskuteringsrente, det handler om opptjeningsvideoer og så videre. Så temaet i dag er jo bærekraft og egen pensjonskonto. Og på BI har vi bærekraft helt på toppen av strategien. Det betyr at alle som går ut fra BI skal, som student på BI på alle studier faktisk, skal ha et forhold til hva det betyr og skjønne hva det betyr å jobbe i et næringsliv eller i en offentlig sektor der bærekraft blir viktigere, og at man skal forstå hva det handler om, og hvordan man selv kan bidra til at det skjer. Og vi driver også BI på en måte som vi prøver å være veldig bærekraftige. Vi har campuser nå som er nesten positive. Mange av de er positive. I Trondheim så lades bussen som stopper utenfor fra energi fra solcellene på taket til BI-bygget. Men 1. januar nærmer seg med stormskritt. Egen pensjonskonto som vi snakket om medfører endringer for mange. Og i dag så har vi et særdeles dyktig panel med innledere som skal lose oss gjennom dagen og hjelpe oss til å forstå dette her enda bedre. Så jeg vil avslutte med å ønske til lykke til med konferansen, og jeg håper dere får noen lærerike timer. Og med dette skal jeg gi ordet til dagens møteleder, som er Jan-Erik Faane i Finans Norge. Tusen takk for meg, og lykke til. Ja, takk skal du ha Inge-Jan, og slutte meg til velkomsten til årets pensjonskonferanse fra BI og Finans Norge. Det pleier alltid å være aktuelle temaer på denne årevisse pensjonskonferansen. Men i år så kunne vi vel ikke truffet bedre med timingen. Det er under en måned igjen til egen pensjonskonto for 1,5 millioner nordmenn går på lufta. Og bærekraft har aldri vært viktigere enn akkurat nå. Og dermed så tror jeg vi har truffet veldig blink med temaet i år, og håper og tror at vi har et veldig spennende og interessant program. Og hvem er ikke da bedre til å sparke i gang årets konferanse enn Idar Kreutzer? Det er vel ingen, altså han har i mange, mange år jobbet både og vært engasjert i bærekraft, og har jobbet med liv- og pensjonsspørsmål. Han har ledet Finans Norge i et år i pensjonens tegn, i tillegg til korona dessverre. Og derfor så gleder vi oss til å høre hva Idar har å fortelle om pensjon og bærekraft. Så Idar, vær så god. Tusen takk, Jan-Erik. Ja, det har vært et spennende år, altså. Det kan man trygt si. Jeg har også lyst til å si takk til Inge-Jan for at vi igjen kan samarbeide med BI om dette viktige seminaret. I år så står vi her i studio, men vi er på BI, tradisjon tro, og neste år så er vi i gang igjen på vanlig måte, er jeg ganske sikker på. Altså, det er helt åpenbart sånn at det å reflektere litt rundt det året vi har bak oss, det er veldig naturlig. Bare tenk på da vi møttes for et år siden, hvordan vi da så på 2020. Vi var i en situasjon hvor regelverket var under
beslutning. Vi visste at 2020 kom til å bli et aktivt år, men de fleste trodde at 2020 kom til å bli et helt annet år enn det det ble. Og pilene pekte i riktig retning. Det var stor offensivitet i mange leire, og det varte jo langt inn i februar før usikkerheten begynte å bre seg, og landet ble stoppet ned, stanset eller stengt ned i begynnelsen av mars. Jeg tror det er i hvert fall i denne anledningen to refleksjoner som er verdt å gjøre seg. Den ene, det er en sterkere demonstrasjon er det kanskje vanskeligere å få på vår manglende evne til å se inn i fremtiden. Altså når vi møtes rett før jul, så skulle man tro at vi hadde sånn relativt godt bilde av hva som skulle skje i første kvartal. Det hadde vi ikke. Så det er verdt å ta med seg i forhold til planlegging og hvordan vi tenker. Det andre som er en naturlig refleksjon, det er jo den evnen som er demonstrert til å tilpasse seg en nesten uvirkelig situasjon. Det har vært store økonomiske konsekvenser. Det har vært en vesentlig omlegging av hvordan man arbeider og hvordan vi opptrer, både profesjonelt og sosialt. Men likevel så har vi klart å levere på en lang rekke områder, og vi har vist en evne til omstilling når det er nødvendig, som nok har overrasket og de fleste og imponert mange. En av de tingene som vi har klart i fellesskap, både myndigheter, aktører, næringen og alle andre interessenter, det er faktisk å klare å levere på ambisjonene knyttet til egen pensjonskonto, til tross for at alle viktige parametre ble endret underveis i løpet. Så da vi var i slutten av mars, så var det ikke åpenbart at vi skulle klare å stå her vi står nå og si at egen pensjonskonto blir gjennomført i henhold til planen. Men det innebærer jo også at det har vært et ganske travelt pensjonsår, altså. Og mye av det har dreid seg om egen pensjonskonto. Lovendringene som ligger til grunn for egen pensjonskonto ble vedtatt i 2019. Så vi visste rammeverket da vi gikk inn i 2020. Det som har blitt gjennomført i løpet av året, det er etableringen av en omfattende bransjefelles infrastruktur som skal bidra til at informasjonsflyten, når vi nå setter egen pensjonskonto på lufta, at den informasjonsflyten er effektiv, at den er korrekt, at den bidrar til åpenhet, transparens og konkurranse. Det har vært et stort prosjekt med prosjektleder fra EU og Nett som systemleverandør. Utvikling og testing av de nye IT-systemene har pågått. Inngåelse av omfattende og nødvendig avtaleverk. Og det nye systemet produksjonssettes i 2021. På banksiden så har vi lang tradisjon for å jobbe sammen om felles infrastruktur i næringen. På livsiden og pensjonssiden så har vi mindre erfaring med det. Men den erfaringen vi har høstet gjennom 2020 er at her er det aktører og en næring, både eksisterende aktører og nye aktører, som både har vist en vilje og en evne til å samarbeide. Det er etablert pensjonskontoregistre AS. Nødvendige forskrifter til egen pensjonskonto er ferdigstilt. Det ble etablert en gjennomføringsgruppe med tett samarbeid med myndighetene, partene i arbeidslivet og nye aktører, som har sørget for god dialog, og at viktige spørsmål har blitt håndtert underveis i prosessen. Og dette har også påvirket utformingen og detaljeringen av forskriftene som gjennomføringsgruppen aktivt har vært med i. Utforming av detaljerte forskrifter er da klart i godt samarbeid mellom Finansdepartementet og gjennomføringsgruppen da, med representanter fra næringen og partene i arbeidslivet. Innen 1. desember 2020, altså for et par dager siden, så skal alle arbeidstakere ha fått standardbrev om informasjon om innføring av egen pensjonskonto. Og fra 1. januar 2021
så innføres egen pensjonskonto. Opplasting av informasjon til ny felles infrastruktur i pensjonsregisteret vil i hovedsak skje i løpet av januar. Og fra 2. februar så vil arbeidstakere kunne gjøre sine egne valg herunder, kunne velge selvvalgt leverandør. Ny infrastruktur i pensjonskontoregisteret skal da være tatt i bruk, og det er laget en reservasjonsløsning i norsk pensjon. Dette er en stor endring. Det er nesten sånn at vi kan snakke om en revolusjon, men alt tyder på at vi nå er klare til å trykke på knappen og gå live fra 2021. Ser vi litt på markedet, så har vi jo kommentert på det de siste årene, og den utviklingen vi har sett, den har fortsatt. Det betyr at vi ser en vekst i innskuddspensjon. Nå er det om lag 1,5 millioner arbeidstakere i privat sektor som har en innskuddspensjonsløsning, og vi ser tilsvarende fall i aktive ytelsesordninger. Samtidig som aktive ytelsesordninger lukkes, så ser vi en vekst i garanterte fripoliser, som nå begynner å nærme seg 350 milliarder kroner. Så vi ser at aktive innskuddsordninger er nå om lag på 200 milliarder. Vi ser at PKB-er, altså pensjonskapitalbevis, er om lag 100 milliarder. Så fremdeles så er volumene i lukkede ytelsesordninger og utstedte fripoliser er høyere enn samlede volumer i innskuddspensjon. Det betyr at det er fremdeles betydelig grunn til å være oppmerksom på regelverket rundt garanterte produkter, til tross for at markedet domineres av innskuddspensjon. Det illustreres godt når vi ser på aktiva-allokeringen på de ulike ordningene. Fripolisene forvaltes i kollektivporteføljen, innskuddspensjonen forvaltes i investeringsvalgsporteføljene. Og vi ser at kollektivporteføljen har en sum av aksjer og eiendom som ligger omtrent på 30%, mens sum aksjer og eiendom i investeringsporteføljen ligger på 65%. Det innebærer at den underliggende forventede avkastningen er vesentlig lavere på de garanterte produktene, og dette henger naturligvis sammen med det regelverket vi har med årlig rentegaranti og manglende fleksibilitet på bufferkapitaloppbygging og anvendelse. Kommer litt tilbake til det etterpå. Formålet med egen pensjonskonto er det viktig at vi har klart for oss, for det er vi som næring og vi som leverandører som skal sørge for at dette formålet nås. Og vi ser fra all kommunikasjon fra myndighetssiden og også fra Stortinget at innføringen drives av et ønske om at dette skal være til beste for forbruker. Man skal samle pensjonskapitalen for å få bedre oversikt og kontroll og stimulere til innsikt i egen pensjonssparing. Vi skal øke bevisstheten og ha et mer aktivt forhold til forvaltningen. Og målet er at det skal være mer pensjon for pengene gjennom en mer effektiv administrasjon, særlig gjennom samlingen av pensjonskapitalbevis hos hovedforvalter, slik at man får færre PKB-er og større stordriftsfordeler. Vi vet at pensjon på den ene siden er viktig for alle, og det er en grunnpilar i et velfungerende økonomisk system som sikrer rasjonelle beslutninger, fordi man er trygge på at man har en pensjon og en pensjonsavtale når arbeidsforholdet er avsluttet. På den andre side så ser vi at de aktive valgene har vært relativt få, og vi har kalt det lavinteresse. Jeg tror interessen er høy, men jeg tror barrierene for å engasjere seg har vært også for høye. Og gjennom dette så håper vi å senke barrieren for å engasjere seg, gjøre det lettere og mer nærliggende for den enkelte å både gå inn og foreta aktive valg og forstå sammenhengen og konsekvensene av aktive valg. Pensjon er viktig både for den enkelte og for samfunnet. Til tross for at pensjonsåret har vært preget av innføringen av egen pensjonskonto, så er det en rekke andre spørsmål som også er viktige, og jeg vil gjerne trekke frem to.
Når vi så på sammenhengen mellom ytelsespensjon på den ene siden med fripoliser, innskuddspensjon på den andre siden og ulikheten i aktivallokeringen og hvilke volymer vi snakker om, så ser man viktigheten av at vi har et hensiktsmessig regelverk for garanterte produkter. Over 350 milliarder er nå forvaltet i i fripoliser. Regjeringen satt opp en arbeidsgruppe som arbeidet med regelverksendringer. Vi vil sterkt oppfordre til at de forslagene til endringer i regelverket for garanterte produkter nå gjennomføres, slik at man kan få en bedre tilpasset aktivallokering, høyere risikobærende evne, og med det en høyere forventet pensjon som genereres av disse store midlene. 350 milliarder kroner i fripoliser, det er det største enkeltproduktet for norske sparere. Et annet poeng er Solvens II-revisjonen som EU nå gjennomfører. Vi har nå høstet erfaringer med Solvens II-regelverket, og med utgangspunkt i disse erfaringene så skal det gjennomføres endringer. Det vi konstaterer er at Norge er et lite land i utkanten av verden. Vi har en egen valuta, og vi er eneste land som har en årlig rentegaranti. Og disse to faktorene slår negativt inn i de forslagene som foreløpig ligger på bordet til Solvens II-revisjonen. Finansnæringen i Norge engasjerer seg tungt inn i disse prosessene, og vi har også oppfordret norske myndigheter til å delta aktivt, slik at regelverket blir tilpasset også norske forhold. Dårlig tilpassede regler bidrar kun til én ting, og det er at vi fjerner kapital fra de norske ordningene, som leder til lavere risikobærende evne og lavere forventet pensjon. Så nå er tiden for å sette knallhard fokus på og sikre at også det nye Solvens II-regelverket vil kunne være hensiktsmessig for Norge og norske aktører. Dette kommer til å prege oss i første halvår neste år. Jeg hadde også lyst til å si litt om bærekraft. Mange mener at bærekraft vil være kanskje den tyngste trenden for finansnæringen i det tiåret som vi nå er inne i. Tonen ble slått an allerede i 2018 med EUs Financing Sustainable Growth, altså handlingsplanen for bærekraftig finans, som har store konsekvenser. Og målet med denne handlingsplanen er det nyttig å minne seg selv på. Det var å vri kapitalflyt mot bærekraftige investeringer. Det var å håndtere finansielle risiko som stammer fra klima og klimaendringer. Og det var å fremme transparens, langsiktighet og åpenhet i de finansielle markedene og økonomien som helhet. Kanskje det viktigste, det vi har merket mest i det korte perspektivet, det er EUs arbeid med taksonomien. Det er å definere hva som er grønt, og det er å sette et regelverk som innebærer at for eksempel fond må oppgi hvor mye av deres investeringer som er grønne i henhold til disse nye definisjonene. Definisjonene trer i kraft allerede neste år, 2021. Rapporteringskravene trer i kraft fra 2022, og dette kommer til å få store konsekvenser for alle som skal ikke bare være i finansmarkedet og innenfor EU og EØS-området, men alle som ønsker å være en del av leverandørkjedene i EU vil møte konsekvenser av EUs taksonomi. Vi har brukt mye tid på dette. Næringen er, jeg vil si, godt forberedt sammenlignet med en rekke andre næringer, men mye arbeid gjenstår. Det blir etablert grønne merkeordninger med EU Eco-label og EU Green Bond standard. MiFID 2 kommer til å stille krav om at forvalter, investeringsrådgivere og distributører av forsikringsbaserte investeringsprodukter må hensynta kundenes ESG-preferanser når det vurderes som et produkt eller en investering er egnet for kunden. Reglene har vært på høring, er ikke endelig bestemt hvordan regelverket blir, men det ventes å tre i kraft fra fjerde kvartal 2021, som i vår sammenheng er rett rundt hjørnet. Solvens II har jeg allerede nevnt, også der blir det bærekraftsdrevne endringer. At man integrerer bærekraftsrisiko i Solvens II, også risiko som går lenger enn de vanlige tidshorisontene på
ett år og 3 til 5 år, men her skal det jo være snakk om flere ti år. Hvordan de skal integrere klimarisiko i risikoberegningen i Orsa er nå på høring, og vi tror disse prosessene kommer til å gå relativt raskt nå gjennom 2021. Offentliggjøringsforordningen er også viktig. Setter krav til fond, pensjonsleverandører og investeringsrådgivere om hvordan de må opplyse om bærekraft og hvordan dette hensyntas i dialogen med kunden. Og det som ligger bak det hele, det er et sterkt ønske om det samme som vi er opptatt av, nemlig at våre forbrukere skal kunne ta informerte valg. Og det skal være mulig for kunden å ta aktive valg, men da må også informasjonen være sammenlignbar, og den må være til å stole på. I dag så er forskjellene på informasjon for store, definisjonene er for mange, og derfor er det også hensiktsmessig for oss at det nå innføres en felles standard som gjør at vi har en trygg plattform for kommunikasjon med kundene. Kompetente og informerte forbrukere som tar informerte valg er noe vi alle er tjent med. Og bærekraft har vært en veldig sterk trend og kommer til å være en sterk trend. Hvis vi bare prøver å finne litt dokumentasjon på det, så er det gjort en liten øvelse med å se på hvor mange ganger ESG og eller grønne investeringer er nevnt i Dagens Næringsliv, i Finansavisen og i E24 det enkelte år, og vi ser en kraftig økning. Jeg har hatt gleden av å jobbe litt med bærekraft i hvert fall de siste 20 årene, og jeg vil nok si at det har skjedd mer i løpet av de siste 2 årene enn på de foregående 18. Dette understrekes også av tallene på høyre side på dette bildet, som er Morningstars tall på netto inflow i amerikanske ESG-fond, og dette er i milliarder dollar. Vi ser en firedobling fra 2018 til 2019, og vi ser at første halvår 2020 var på nivå med hele 2019, så dette er en sterk trend, ikke bare i Norge og Norden, men også internasjonalt, og den kommer til å fortsette. Da har jeg kommet til veis ende og har lyst til å avslutte med å si at vi er nå godt forberedt på gjennomføringen av egen pensjonskonto. Det er en av de store endringene og reformene for norske pensjonskunder. Og vi er opptatt av å gjennomføre den i henhold til intensjonen, slik at det skal være godt for kunden. Bærekraft kommer til å være en viktig trend fremover. Jeg tror det er riktig å si at det norske finansmarkedet er blant de ledende i Europa på dette området. Det tror vi er et konkurransefortrinn som vi skal ta med oss, og vi kommer til å utvikle oss videre gjennom 2021. Jeg ønsker lykke til med en spennende pensjonskonferanse, og ser frem til godt samarbeid i tiden som kommer. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Idar. Det var en fin introduksjon til de to viktige temaene vi har i dag. Og nå gleder jeg meg skikkelig, fordi vi får nå en av de jeg synes er aller morsomst og mest spennende og inspirerende å høre på. En av de aller beste foredragsholderne vi har i Norge. Og jeg har kjent henne siden begynnelsen av 90-tallet. Vi var nok mer uenige. Vi har blitt mer og mer enige med årene. Hun er kjent som tidligere partileder og finansminister, men jobber i dag som direktør i Cicero. Kristin Halvorsen skal gi oss en status på klima, globalt og nasjonalt, og hvilke endringer vi står overfor. Og Kristin, jeg håper du er klar i studio, og vi gleder oss til å høre på deg. Ja, tusen hjertelig takk, og takk for å kunne stå her i Nydalen en regntung morgen og bruke 20 minutter på en oppdatering på fysiske klimaendringer og en del rundt det som er overgangen. Det er to ting vi snakker om når vi snakker om klima og klimarisiko og fremtidig bærekraft. Det ene er jo hva som faktisk skjer, hvilke klimaendringer som er på gang. Og det andre er de politiske, teknologiske og markedsmessige endringene. Så vi bare går i gang.
Vi har akkurat lagt bak oss en av de varmeste novembermånedene som vi vet om. Vi må 150 år tilbake for å finne en like varm novembermåned. Men jeg tenkte å begynne nasjonalt. For i Norge dreier klimaendringene seg i veldig stor grad om vann. Det regner 20% mer i år enn det gjorde, eller nå, i snitt de siste 30 år, enn det gjorde i år 1900. Og det kommer til å regne mer etter hvert som global oppvarming fortsetter. I dag er vi ca. 1 grad varmere enn førindustriell tid. Og hvis ikke vi legger om utslipp, produksjon, transport, så kan vi forvente 3 grader, kanskje mer, med den politikken som allerede er gjennomført. Og dette vannet som vi kommer til å få mer av, det kommer ikke til å komme som sånn koselig duskregn. Det kommer til å komme som mye mer ekstrem nedbør, gjerne på tidspunkter av året som ikke vi er vant til at det regner så fryktelig mye. Og det kan komme i kombinasjon med tørke på sommeren, ekstrem nedbør tidlig i høst. Jorda klarer ikke å ta inn i seg alt vannet. Så det er veldig mange nå kommuner, bedrifter som diskuterer hvordan man skal klare å håndtere alt dette vannet, hvordan man skal lede dette vannet, og hvordan all problematikk rundt overvann, skred, ras og så videre skal håndteres. De som driver med forsikring er jo veldig, veldig klare på hva som foregår. Fordi at kostnadene til skader på grunn av ekstremnedbør, de øker og er dobla i løpet av de siste 10 årene, og erstatningsutbetalingene blir stadig større. Jeg tenkte jeg skulle benytte anledningen til å si litt av, i tillegg om hva som skjer i andre land, fordi at det er en sånn tommelfingerregel når vi ser på hva som klimaendringene kommer til å medføre. Og det er at der det er vått fra før, der blir det våtere, og der det er tørt fra før, der blir det tørrere. Og norske bedrifter og norsk næringsvirksomhet og norske investeringer kommer jo også til å bli påvirket av endringer som skjer i andre land. Det kan være for eksempel hetebølger, det kan være tørke, det kan være produksjon av mat og påvirkning på matvareprisene, det kan være folkeforflytninger på grunn av manglende vann, det kan være deler av verden hvor det blir så varmt at det ikke er mulig å arbeide. Men det er også det at veldig mange bedrifter har komponenter som produseres andre steder, og som de er avhengige av for å kunne sette sammen en bil, eller hva det måtte være. Og vi har jo allerede eksempler på at flomkatastrofer andre steder i verden kan forsinke leveranser som har store kostnader for hele verdensøkonomien og all produksjon. Så det som er veldig viktig når man tenker på klimaendringer, det er at det verste vi kan gjøre, det mest usikre og det dyreste, det er å sitte stille på båten og tenke, åh, bare vi ikke gjør noe nå, så er vi liksom det tryggeste. Og det er kanskje litt sånn trygt å tenke, sånn som mennesker tenker, men i klimaspørsmål så er det minst trygge og det mest kostbare, det er å ikke foreta seg noe. Et samfunn som er 3 grader varmere enn førindustriell tid, er et samfunn som nesten ikke er mulig å forsikre. Jeg pleier å ta med denne, for det sitter alltid noen i en sofakrok og lurer på, ja, men det var jo varmt før. Og det stemmer. Det var varmt før. Så nå er vi 11.700 år tilbake, og det er altså før den siste istid. Men se hvor langsomt det gikk. Ikke sant? Sånn cirka 8000 år siden, så begynte liksom folk å nærme seg disse områdene for å bosette seg. Og det er to ting som kjennetegner de klimaendringene som vi ser nå. Det ene er at det går ekstremt fort. Det ser du der til høyre i bildet. Og det andre er jo at det er jo et helt annet samfunn. Det er jo infrastruktur, vi bor i vannkanten. Vi har veier og hus og alt mulig som ikke på noen måte kommer til å klare en så rask endring i global temperatur uten omfattende skader.
Så det vi står overfor, det at vi skal få til en gigantisk omstilling, og den må skje raskt. Og det betyr at utslippene de må bli tilnærmet null i løpet av noen ti år, 2050. Og vi må antagelig ha en omfattende fangst og lagring av CO2 hvis vi skal klare å komme dit. Og hvis ikke vi, jo lenger vi venter, nå ser dere denne lille animasjonen her, jo lenger vi venter, og hvor slappere tiltak vi har nå, jo større innsats må vi ha i forhold til å fange CO2 som allerede er sluppet ut. Og det er kostbart, og det er kanskje ikke helt gjennomførbart heller. Omfanget av karbonfangst og lagring er mye mindre enn det man har forutsatt. Så dette er på en måte for å vise at hvis vi skal lykkes med det som er Parisavtalens mål, så krever det en gigantisk omstilling på kort tid. Her er en oversikt over det som er norske utslipp, altså hvilke områder er det som må bidra til de reduserte utslippene. Og hvis vi begynner i bunn, så er det olje og gass, som er en betydelig og har vært en økende årsak til de norske utslippene. Og dette er de utslippene som er fra det norske territoriet. Det betyr at når vi snakker om olje og gass her, så er det olje- og gassutslipp knyttet til produksjon av olje og gass. Mens når vi sender den til svensker eller rundt omkring i verden, og de putter den på sine biler, så er det de som står til ansvar for det regnskapet. Så utslippene fra all vår produksjon av olje og gass er jo langt, langt høyere enn dette. Det er kanskje 3% det vi ser her. Så er det industrien, og det er veldig interessant, fordi norsk industri har en betydelig mindre andel av drivhusgasser nå enn de hadde for 30 år siden. Det har vært en storstilt omstilling i industrien i forhold til å redusere utslipp, og de må sies i stor grad har gjort sin del av jobben. Så er det på energiforsyning, og det som jo kjennetegner Norge, det at vi er utrolig heldige. Vi har nesten bare fornybar energi i vår elektrisitetsproduksjon. Så det utgjør en liten del av de utslippene som kommer fra energi. Og så er det bygg og veitrafikk og annen trafikk og jordbruk, og det skal jeg komme tilbake til. For her er det viktig å ha to ting i tankene. Det ene er at når vi snakker om utslipp, så snakker vi om kvotepliktig sektor og ikke kvotepliktig sektor. Og kvotepliktig sektor, det er jo da utslipp fra olje og gass i produksjon, det er industriutslipp, først og fremst. Det er sånne punktutslipp der det er lett på en måte å handle med kvoter. Mens alt det andre er jo spredt mye utover, og det er ikke kvotepliktig sektor. Og fordi vi er 100% medlemmer av EUs klimapolitikk, så er det helt avgjørende for hvordan EUs utvikling på dette området er, hvordan vi skal gjennomføre våre kutt og forpliktelser i utslipp. Og EU har sagt at de skal være null utslipp i 2050. Det har nå Japan sagt, det har Sør-Korea sagt. Biden har vunnet i USA, han har sagt det samme og har store planer for elektrifisering. Kina har sagt at de skal være på null i 2060. Så her er det store omstillinger som skal skje i løpet av kort tid. Men det er også viktig en annen ting, og det er at vi er et ganske forskjellig land fra de fleste land i EU. Hvis dere ser her på transport, eller særlig på oppvarming av bygg, og det henger jo sammen med det jeg var inne på i sted, at vi er så fornybare i elektrisitetsproduksjon, så på oppvarming av bygg har vi nesten ingenting å vinne. På transport har vi et enda større trykk på oss enn de andre EU-landene innenfor EUs klimapolitikk, fordi det er den største nasjonale utslippskilden i Norge. Og så har vi en jordbrukssektor, og da er det dessverre sånn at det er bare drøvtyggere som klarer å lage menneskemat av gress, og med det henger det en del utslipp. Det jordbrukssektoren står for er utslipp fra husdyrhold, det er kunstgjødsel, det er også drenering av myr, det er andre ting også, men det er noen sånne hovedknagger. Og mye av det kan du gjøre noe med, noe av det er det jo litt vanskeligere å gjøre med uten store forsakelser av fårikål og alt andre. Men det betyr i tilfelle
at vi kommer til å spise mer plantebasert i fremtiden. Det kommer vi til. Men det vi ønsker å ha av kjøttforbruk, det betyr at vi må kompensere med reduksjoner i andre typer utslipp. Så det kan dere tenke på når dere spiser pinnekjøtt. At da må dere la bilen stå en dag eller et eller annet. Flerpa litt da. Men det er altså hovedbildet. For norske utslipp er det i veldig stor grad transportsektoren vi snakker om. Så har jeg noen, vi er med i CICERO i et omfattende internasjonalt samarbeid som måler de globale utslippene, og det ligger en rapport rett rundt hjørnet. Men jeg tok med noe som viser, nå har vi jo vært gjennom en gigantisk omstilling på kort tid med mobilisering hele verden rundt. Og dette er hvordan de globale utslippene utviklet seg fra februar, eller januar-februar, og til mai. Og der ser dere at det er en betydelig endring, 17% nedgang i april, i de globale utslippene. Det kommer selvfølgelig ikke til å vare. Og så er det mange som har spurt meg, du, hva med internasjonal flytrafikk? Nå har jo den gått rett i bånd. Det må jo bidra mye. Men internasjonal flytrafikk er bare 2,5% av de totale utslippene per år. Så selv om vi kommer til antagelig etter koronaen også, og jobbe på helt andre måter, reise mindre, være mer effektive, både innenfor forskning og business og hva det måtte være, så monner det. Litt lite. Men la oss si da at vi kommer ut i snitt for 2020 med 5% lavere utslipp enn det vi hadde året før, fordi det er så mye økonomisk virksomhet som er påvirket av koronaen. Men da er vi der som vi må være hvert år. 5 nye prosent i reduksjon hvert år frem til 2050. Det er det egentlig klimaendringene fordrer av oss. Og det betyr at vi kan se litt nærmere på det som er utslippspotensialet i Norge. Og der ser vi, når vi legger til alt som går fra personbiler og til annen transport, så er det mer enn halvparten av de utslippene på norsk landjord som der potensialet ligger i forhold til reduksjoner. Og Norge har vært en, hva skal man si, et laboratorium for elektrifisering av bilparken. Den pågår, men det er mye anleggstrafikk og tungtrafikk som det fremdeles er knyttet store utslipp til. Og det, der driver man jo på og prøver å få til elektrifisering. Mange snakker om hydrogen som en mulig energikilde, eller en type biodrivstoff. Men den enorme endringen det allerede har vært i forhold til den norske bilparken, i retning av elektrifisering, den kommer til, hvis vi lykkes med klimapolitikken, å fortsette inn mot anleggsmaskiner og så videre. Så er det jo sånn at mange utbyggere, ikke minst Oslo kommune og andre kommuner, de stiller krav i sine anbudsprosesser om at man skal ha lavutslipp eller nullutslipp byggeplasser, og det driver markedet videre. Og på samme måte så er det veldig mye nå i EUs klimapolitikk som kommer til å drive markedet teknologisk utvikling raskt i retning av mer lavutslipp. Det er, altså EU er mer fremoverlent enn de fleste andre, og mer fremoverlent enn norsk politikk. Det er store planer for sirkulær økonomi, European Green Deal, og så videre. Og de som tenker at dette liksom kommer til å gå over, eller at dette er ikke noe vi trenger å ta på alvor, de kommer til å få svi. Det er ikke dermed sagt at man, skal si, man er helt sikker på å treffe på alt man finner på. Jeg skal komme litt tilbake til det. Så er det jordbrukssektoren som er et stort potensial. Men så er det også det at vi i veldig mye sterkere grad begynner å se på en måte hele livsløp. Ta innenfor bygg for eksempel, som man bare for noen få år siden var opptatt av. Hvordan kan vi bygge bygg som leverer mer strøm på nettet enn som bruker
energi. Nå ser man på en måte hele livsløpet på en helt annen måte, fra utslippsfrie byggeplasser til resirkulering av byggematerialet, for sement og betong er ca. 2,5% av de globale utslippene av klimagasser. Så her er for eksempel et hvert revet bygg et betydelig klima, har en betydelig klimaregning. Så på disse områdene kommer det til å skje mye fremover. Det er laget en omfattende plan som heter Klimakur, som sier noe om kostnadene ved tiltak utslippskutt på de forskjellige områdene. Og man prøver selvfølgelig å begynne hver det er billigst. Og det betyr at de tiltakskostnadene som er under 500 kroner, de ligger først i løypa, men vi må oppover. Og dere er jo sikkert klar over at regjeringen har gått inn for at det skal lages et anlegg for fangst og lagring av CO2 i Brevik i Porsgrunn kommune, som er min hjemkommune. Det er vi veldig stolte av i Grenlandsområdet. Det er mange andre tiltak også som kommer til å komme, og som kommer til å ha stor betydning for hvordan, hva skal jeg si, hva man må være oppmerksom på når man investerer fremover. Denne har jeg stjålet fra Harald Magnus Andreasen, hvis jeg har fått lånen, fordi jeg og Vidar Helgesen, vi var med i et klimaomstillingsutvalg, vi ledet et klimaomstillingsutvalg som skulle se på hvordan kan vi bidra til at norsk næringsliv omstiller seg. Oljesektoren må få mindre betydning. Hvordan kan vi klare å erstatte de arbeidsplassene og så videre. Og da var vi blant annet inne på for å se hvordan markedene nå utvikler seg. Og det kan jo tenkes at vi er i ferd med å, det er hvertfall noen som sier, at vi er i ferd med å liksom nærme oss en grønn boble. I hvert fall er de grønne investeringene på kraftig vei opp, og langt mer attraktiv enn før. Så er det disse røde her, det er sånne, hva skal jeg si, kull, tobakk, alkohol, atomvåpen, gambling, porno og forbrukerbanker. Ja, ligger ganske dårlig an. Men helt i bånd kommer olja. Så det er et stort skifte, og det er kanskje noe av det som vi som har holdt på med klimaforskning og klimapolitikk lenge, merker best. Det er den endringen i interesse i finansnæringen til å skjønne både klimarisiko, men også investeringsmulighetene som ligger i denne overgangen. Jeg passer på tiden her, for nå har jeg akkurat 2 minutter igjen til å si noen ting. Jeg har sett gjennom de presentasjoner du skal få resten av dagen, og veldig mye av det kommer til å dreie seg om hva slags krav som nå stilles for å sørge for at det er gjennomsiktlighet i investeringer fremover. Hva er grønt, hvor grønt er det, og så videre. I CICERO så har vi et datterselskap som heter CICERO Shades of Green, og vi lager uavhengige vurderinger av grønne obligasjoner. Er de grønne, og hvor grønne er de? Og det er jo en veldig dynamisk prosess, for det som var grønt for et år siden, det som var mørke grønt for et år siden, og mørke grønt, det er på en måte en løsning som kan eksistere etter 2050, som er tilpasset lavutslippssamfunnet. Lysegrønn og mellomgrønn er på veien til lavutslippssamfunnet. Men særlig de som er mediumgrønne eller light green, det er jo klassifiseringer som endrer seg hele tiden. De overgangsteknologiene og så videre, de strammer seg stadig til, og markedet etterspør stadig grønnere. Og det finnes mange sånne type instrumenter og målinger, men det som er helt avgjørende, det er at den informasjonen man får er sann, at vi unngår grønnvasking, at den informasjonen som foreligger, at den er til å forstå, at det er transparent, men også at man finner dynamiske måter å måle dette på, fordi markedene og teknologien kommer til å endre seg så raskt, at for enhver investor er det viktig å vite hva som på en måte til enhver tid er det som har fremtiden for seg. Hvis jeg slutter nå, så har jeg holdt tiden med,
Og dette lille, hva skal jeg si, krasjkurs I oppdatering på klimaområdet, den håper jeg kan være til inspirasjon for den jobben dere skal gjøre videre I dag. Takk for meg. Tusen, tusen takk, Kristin. Det var veldig spennende å høre på deg som alltid. Og så må jeg også skryte av at alle har vært veldig flinke til tid og holde tiden I dag også. Så det så langt, så det håper jeg at vi fortsetter med. Og da skal vi til, Europa. Altså EU har virkelig satt seg I førersetet på bærekraft de siste årene gjennom sin Green Deal, gjennom sin vekstplan, gjennom taksonomiprosjektet. Og de kjører nå flere store og viktige prosesser som vil og kommer til å få sterk innvirkning også på utviklingen på bærekraftsområdet her I Norge. Og da det en glede for meg å si at vi har en som virkelig sitter tett på EU og det som foregår i Brussel og kan fortelle oss litt om det, nemlig Inger Johanne Rygg, finansråd ved Norges EU-delegasjon. Hyggelig å ha deg med hos oss, Inger Johanne, og vi ser frem til å høre på din presentasjon. Tusen takk. Da skal jeg dele min skjerm, og så håper jeg at det belgiske internettet som litt trett av 2020 står meg bi. Jeg tenkte I dag, så dere som sitter og hører på I dag jo kjernegruppen for det som kommer av regelverk fra EU nå. Og jo veldig godt inne I det allerede, men nå når vi går inn I en fase hvor det ligger ute utkast til konkrete grenseverdier for ulike økonomiske aktiviteter, så synes jeg fortsatt at det har en verdi å gå tilbake igjen og minne oss selv på hva det som det underliggende politiske målet med alt dette regelverket som nå kommer for porteføljeforvaltere og institusjonelle investorer og som vil bre seg videre utover med all sannsynlighet etterpå. Og dette jo noe som von der Leyen-kommisjonen, den sittende Europakommisjonen, fikk med seg videre fra Juncker-kommisjonen, og som de har tydeliggjort veldig. I tverrgående på de politiske prioriteringene som skjer I EU nå, så ligger hensynet til at EU skal være med og bidra til at man oppnår FNs klimamål. Og det som har vært et vesentlig problem for kommisjonen da, at de kan dreie midler på sine budsjetter. Hvis dere ser nede til høyre, så ser man at de jobber på langtidsbudsjettet sitt, de jobber med hvordan de innretter investeringene fra Europeiske investeringsbanken, men det fortsatt ikke nok midler til å dekke de investeringsgapene man har, både på 2030 og 2050-målet, over offentlige budsjetter. Så det man må at man må få med seg det private kapitalmarkedet for å dreie investeringene inn I et mer bærekraftig økonomisk liv. Så det som de har gjort når de lanserte handlingsplanen for bærekraftig finans og det tilhørende regelverket, at de har laget et virkemiddel for endret økonomisk adferd, hvis man ser noe stort på det. Disse målsettingene som ligger om altså klassifiseringsforordningen, hvor der kommer nærmere veiledning om hva som reelt grønne prosjekter, der krav til åpenhet, der krav til bedre vurdering av klimarisiko. Den større målsettingen med det at ved å lage regler som tvinger frem mer åpenhet i finansmarkedet og I kapitalmarkedet, så påvirker man investeringsadferden, det som altså den verden som ligger på venstre side av plansjen her, og på den måten så tvinger man frem en endring hos de som etterspør finansiering. Og man påvirker derigjennom planen hvordan økonomiske aktiviteter drives. Fordi hvis du ønsker å ha tilgang til investering, så må du legge deg opp sånn at du attraktiv inn I kapitalmarkedet. Det den store tanken her. Helt konkret så begynte de med dette I 2018 under Juncker, hvor de lanserte I mars 2018 en første handlingsplan. Den var I veldig stor grad innrettet som en insentivsfære. Man skulle bevisstgjøre og hjelpe markedet til å begynne å bevege seg I en grønnere retning. Og da snakker vi om finansmarkedet. Dette var rettet mot finansmarkedet.
Så venter vi på en ny handlingsplan, en oppdatert handlingsplan. Den var opprinnelig lagt inn på fjerde kvartal I år, men den vet vi nå forsinket og kommer mest sannsynlig mot slutten av første kvartal 2021. Det vi venter der at det vil komme mer om rapportering, altså rapportering og kunnskap om ESG-forhold, altså klimamiljø, sosiale forhold, selskapsstyring som innrettet mot bærekraftsmål. Mer oppmerksomhet om det, ikke bare for de finansaktørene som del av den første regelverkspakken, men mer I bredden. Skal du få dette til, så må du ha opp informasjon fra bunnen av næringslivet. Og så vil det komme mer på klimariske. Det kommer en hel del til, men det litt av de store tingene som kommer. Og det gir oss en peker om at I den handlingsplanen som kommer, så vil man også begynne sannsynligvis å innlemme I større grad bankene og, og banklånsiden. De var ikke med I virkeområdet på den første, selv om det ligger jo insentiver I kapitalkravsregelverket for å ta hensyn til klimarisiko. Da begynner jeg bare på toppen av denne sliden, som jeg tenkte jeg skulle si kort litt om, fordi den såpass sentral for veldig mange av dere som lytter på I dag, fordi at dere I kjernen av virkeområden for den. Og den retter jo seg da presis mot forvaltere, institusjonelle investorer og investeringsrådgivere. Og det den gjør at den skal jo fremtvinge mer åpenhet til sluttinvestor om hvor bærekraftig en portefølje finansinstrumenter Det I den åpenheten eller transparensen som den fremtvinger, så ser man igjen den tosidigheten I klimarisikoen som man også, vurderingen som man også finner I referanserenteforordningen. Altså du må være åpen om hvor bærekraftig du selger, altså hvor integrert bærekraftsrisiko I porteføljen. Men så skal du også være åpen om mulige negative klimavirkninger av en portefølje, det vil si både hvordan du påvirkes, altså risikoen din påvirkes av klimaendringer, men også hvordan aktiviteten I de underliggende økonomiske aktivitetene som inngår I en portefølje innvirker på bærekraftsmålene. Det som viktig her at denne virker jo I samspill med både klassifiseringsforordningen, der ligger jo rapporteringskrav, og direktiv om ikke-finansiell selskapsrapportering. Og der pågår jo det en revisjon nå, som vil både endre sannsynligvis terskelverdien for hvem som må rapportere, og så gjøre noe med tidspunktet for rapporteringsplikten. Målet der jo at du skal få med deg informasjon, bedre informasjon opp fra markedet, og gjøre det lettere da på, I kapitalmarkedet og gi reell og god informasjon. Så disse virker I samspill. Der utkast til delegerte rettsakter på vei, som utarbeides I ESMA. De litt forsinket. Det kommisjonen har sagt at de vil likevel gi forordningen anmeldelsene fra 10. mars 2021, sånn som var planen. Men disse malene og den praktiske guidingen av hva man skal gjøre litt forsinket. Så klassifiseringsforordningen. Dette kjent stoff sannsynligvis for mange av dere. EU har da begynt I detalj å jobbe med to av de seks bærekraftsmålene som fremgår av forordningens artikkel 9, altså begrensning av klimaendringer og tilpasninger til klimaendringer. Grunnen til at de begynte der, og grunnen til at de begynte med det utvalget næringsaktiviteter de faktisk gjorde, var at man ønsket å starte med de sektorene som sannsynligvis har størst innvirkning på utslipp. Det som jeg synes viktig når man går inn I en fase hvor man skal begynne å se på hvordan dette skal brukes, å huske på at det også står noe I forordningen om aktiviteter som tilrettelegger for bærekraft og overgangsaktiviteter. Det viktig å ha med seg når man skal gå ned I anneksene, og ikke minst for de aktivitetene som kanskje ikke har et anneks eller som ikke når opp på de strengeste vilkårene. Igjen så kjernen, du må bidra positivt og vesentlig til minst ett av de seks bærekraftsmålene. Du må ikke gjøre vesentlig skade på de øvrige, og så må du oppfylle visse minimumskrav til sosiale standarder. Dette jo på en måte, hva skal vi si, S-en I ESG, som går på å ha på kontroll på verdikjeden sin og vite hva som skjer hos underleverandører. Der vil det komme mer I løpet av de neste årene. Så det også et vilkår som står som et selvstendig vilkår, at du må være I samsvar med nærmere fastsatt kvantitative eller kvalitative kriterier. Det jo pekeren på de delegerte rettsaktene.
Og det jo der vi nå. Kommisjonen har 20. november lagt ut utkastet til disse delegerte rettsaktene, altså det man kan sammenligne med forskriftene, som gir detaljene på rammeregelverket. Og der ligger jo oppfølgingen av denne tekniske ekspertgruppens rapport, som kom i mars i år, med krav, detaljerte krav til ulike økonomiske aktiviteter og hvilke terskler de må nå for å kunne definere seg selv som bærekraftige. Det vi skal da ikke tape av syne er at dette er det mørkegrønne, altså det er de strengeste kriteriene, som man må her dels både jobbe hvis man er en aktivitet som rammes av dette, altså for eksempel norsk, fra norsk side så har jo vannkraft vært et stort tema, hva som skjer der, tilsvarende på bygg, tilsvarende på aluminium, altså der er mange tilsvarende på ja, olje og gass, der er mye her man jobber med. Og det arbeidet skjer nå, fordi disse rettsaktene skal vedtas før utløpet av 2020. Det kommisjonen har sagt er at de kan tenke seg å gå noen dager inn i 2021. Det skal ikke tre i kraft før året etter, men man skal ikke regne med noe større forsinkelse her. Så tenkte jeg bare helt kort, for det kommer veldig mye spørsmål om hva gjør man når man skal anvende denne forordningen hvis du enten har et anneks, men ikke når opp, eller hvis man skal ha inn i en investeringsportefølje, en økonomisk aktivitet som ikke er forhåndsfordert. Kan man da markedsføre det som bærekraftig, eller kan man omtale det i sin rapportering som bærekraftig? Og det er klart at her vil jo markedets reaksjon være egentlig en ganske stor indikator på hvilket handlingsrom som vil stå igjen. Men hvis vi ser på målsettingen med regelverket, de ulike bestemmelsene i selve forordningen, så er jo ikke meningen her at du skal lage en boble innenfor et snevert segment av markedet. Meningen er å gi et hjelpemiddel til å bli reelt bærekraftig. Men det er jo klart at det er jo nå en stor sfære av økonomiske aktiviteter som ikke er forhåndsklassifisert. Og det er nok ikke tanken at de per se skal være da og anses som brune. Jeg tror nok det er en av de tingene de vil gjøre i EU fremover, er å se på hva man faktisk har tenkt å kalle brunt for å snevre inn litt grann dette området av økonomiske aktiviteter som er på vei mot grønt, eller som kanskje nesten når opp på de strengeste klassifiseringskriteriene. Så spør også mange, ja, men hvorfor er denne blitt så sentral? Fordi virkeområdet er jo fondsforvaltere, institusjonelle investorer, utstedere som skal inn mot disse, og rådgivere. Det som er at den har ekstremt sterk politisk støtte. De har lagt ned enorme ressurser, og det er veldig lett å gi den anvendelse utover de rammene som nå ligger til bunn. Vi vet den vil komme på obligasjonene, den vil kunne spille inn som en standard på rapportering, og vi har også sett at de tenker på å gi den anmeldelsen inn i statsstøtteregelverket i EU. Så vi skal legge til grunn at denne kommer til å spille en rolle utover det den gjør i dag. Helt konkret så vet vi at den vil bli vurdert når man skal inn neste år og se på Solvens 2. Det blir jo et stort arbeid som skal gå i EU neste år. Tilsvarende er det et oppdrag for EBA på kapitalkravene for bankene. Vi vet at de tenker på å gjøre grønne obligasjoner at retningslinjene der om til et bindende regelverk. Og vi vet at det er en revisjon på ikke-finansiell selskapsrapportering som hvor man også jobber med hvordan man skal standardisere data. Så skjer det også endringer i selskapsrettsdirektivene som retter seg mer mot kontroll på verdikjeder og vurdering av lønnsomhet. Og så har man disse eco-labelsene som man også jobber med. Det som jeg ikke har satt inn her, men som også skjer, er jo at det skjer jo veldig mye på verdipapirregelverket, altså MiFIR. Der er endringer på det regelverket i trilogforhandling nå, og vi vet at det kommer en planlagt stor revisjon på MiFIR neste år, i slutten av neste år. Helt kort på revisjonen av NFRD, så vet vi at den er litt forsinket. Den var egentlig planlagt for rundt årsskiftet, men er forventet nå mot slutten av første kvartal 2021. Der ligger jo et stort spørsmål om definisjonen av store foretak. Det er en balanse i hvis du utvider virkeområdet mot mindre foretak. Det å balansere ut hensyn til å få
informasjon og ikke pålegge dem for store kostnader. Der også et spørsmål om det i det norske regelverksarbeidet i den høringen som ute på ny bærekraftslov fra Finansdepartementet. Så det noe å se på. Og så jo dette spørsmålet om hvordan skal du, hvilke standarder skal du bruke i bunn for å klare å standardisere og samle data på en samlingbar måte, og til ikke for høy kostnad. Tilsvarende på de grønne obligasjonene så forventer vi at det vil gjøres om fra retningslinjer til regelverk i løpet av 2021. Der vet vi nok sannsynligvis ganske mye om hva som kommer i og med at man har en retningslinje ute, og dette har vært på høring i år. Så helt kort oppsummert hva vi skal forvente fra EU. Der et regelverk på plass som trer i kraft med første delene fra mars 2021, så 2022 og videre, som vil ha betydning for utstedere, for låntagere når man skal inn i banken og hente lån, selv om ikke det direkte rammet i første runde, for institusjonelle investorer, fondsforvaltere og de som gir investeringsråd. Og det vil helt sikkert komme flere rapporteringsplikter. Man vil få regler som sier noen vurdering av lønnsomhet, for å få inn mer langsiktige vurderinger av lønnsomhet i bedriftene, og kontroll på verdikjeden. Så det klart styrkede risikoanalyser. Og det åpenbart også at fra norske myndigheters side så det viktig å se på hvordan vi skal holde oss i harmoni med regelverket i EU på, for å få det inn i ØS-avtalen og gjennomført i norsk rett, fordi dette et viktig konkurranseparameter. Og så har man dette store spørsmålet om hva hvis man ikke forhåndsvurdert i underklassifiseringsforordningen. Og der er det som viktig for oss å peke på, er at når man skal gå inn og fortolke disse nye reglene som kommer og vurdere om man kan kalle noe bærekraftig eller ikke, så skal man ha med seg at målet her var å få opp kapital inn, rettet inn mot aktiviteter som bidrar til et mer bærekraftig samfunn. Og man begynte med det som kan ha størst innvirkning. Det betyr ikke nødvendigvis at man måtte stenge ute det som ikke var med i første bølgen. Dette jo noe som vil fortsette å bli arbeidet med i EU gjennom denne nye plattformen for bærekraftig finansiering som tar over for den tekniske ekspertgruppen. Og så vet vi jo, og det har jo vært veldig tydelig gjennom 2020, at det har skjedd veldig mye med markedets reaksjon. Så det vil jo også påvirke handlingsrommet for å bevege seg utenfor taksonomien. Helt til slutt, da har jeg klart med meg ett minutt på overtid, så vi får skylde på internettet, så det verdt å merke seg høringen som ligger ute fra Finansdepartementet, både på nasjonale gjennomføringen, men kanskje ikke minst på det muligheten til å gi innspill til pågående prosesser i EU. Og der det sånn at hvis man skal omdanne det de ulike næringsaktørene mener man bør spille inn fra norsk side, så bør man være ute en stund før 18. desember. Det også grunnen til at fristen til Finansdepartementet tidligere, fordi da rekker man å ha en prosess internt før man skal gi innspill. Og det jo også som med alt EØS-arbeid, EØS-avtalen gir oss veldig god tilgang til regelverksutviklingen i EU, både gjennom medlemslandsgruppene under kommisjonen, gjennom EBS og Europa, så vi veldig godt plugget inn. Så man skal tenke på EØS-avtalen som et virkemiddel også for å være med og jobbe mens EU jobber, ikke bare noe vi jobber med når man skal konkret innlemme regelverk i EØS-avtalen og i nasjonalrett, for da det allerede ferdig vedtatt i EU. Så det å jobbe tidlig og være konkret det kanskje de viktigste tingene vi kan gjøre fra norsk side. Og det var det jeg skulle si. Da har jeg gått 2 minutter på overtid. Takk for meg. Takk skal du ha. Og det kommet et spørsmål til deg i chatten her, men jeg tror ikke vi tar det her, to spørsmål faktisk, men jeg tror ikke vi tar det live, men hvis Inge-Johanne er så snill og svarer på det i chatten, så hadde vi satt utrolig stor pris på det. Da skal vi over på neste tema, eller egentlig ikke neste tema, det en forlengelse av det vi har diskutert tidligere i dag. Det jo hvor pengene går som avgjørende, veldig avgjørende for om vi klarer det grønne skiftet. Og det vil være basert både på hva aktørene tenker om markedsforholdene. Idar og Kristin var innom det tidligere i dag. Og de vil jo ta hensyn til hvilke reguleringer som kommer, som Inge-Johanne har redegjort for. Og da
skal vi høre fra Espen Henriksen, som er førsteamanuensis her ved Handelshøyskolen BI, hvordan kapitaleiernes perspektiv på bærekraftige investeringer vil se ut fremover. Så Espen, vær så god, det er ordet er ditt. Tusen takk, Jan-Erik, og tusen takk for alle som har koblet seg på og som hører på. Jeg kommer til å snevre temaet inn litt grann i forhold til hva Jan-Erik innledet med, men i alle fall forsøk å tenke på, eller spille videre på det som Kristin var på i forhold til hvordan er verdsettelsen ikke bare av bærekraft, såkalt bærekraftig investering, men av markedet som helhet. Og ikke minst også forsøke å tenke på hvordan er den økonomiske situasjonen vi alle står midt oppi nå, når vi sitter, står her på video, vi sitter på hjemmekontor, vi går rundt med munnbind. Hvordan ser verden ut, hvordan ser norsk økonomi ut, og hvordan henger dette sammen med finansmarkedene og de avkastningsforventningene vi kan se. Så hvis vi det bare kommer til å se på en del bilder akkurat nå, først, så på det store makrobildet, eller tema her var makrobildet og avkastningsforventninger, så på makrobildet så ser vi først på realøkonomien, bare se på en del bilder for hvordan ser total verdiskaping ut, hvordan ser arbeidsledighet ut, hvordan ser arbeidsmarkedsdeltakelse ut, og så se hva har skjedd i samme periode som vi ser på denne realøkonomien, hva har skjedd i finansielle markeder. Kristin viste veldig godt type hva hun vel tolkene, som kanskje bobler eller i hvert fall noen prising, men i alle fall hvordan ser brede finansielle markeder ut, hvordan er de gått, og hvordan henger det sammen med økonomien for øvrig. Så da er det kanskje ikke bare såkalt bærekraftige investeringer som synes frakoblet fra underliggende, men det kan synes som på et eller annet nivå som om finansielle markeder er frakoblet fra økonomien for øvrig. Og så på den andre biten, den andre delen av oversiden har gitt, som avkastningsforventninger. Og da er det også delvis den situasjonen vi er oppe i nå, hvor vi ser først på og viser at hvilken avkastning, hva kan vi få, hvilken avkastning kan vi forvente av pensjonspengene våre, uansett hva slags strategi vi velger, altså hva er på et eller annet vis en sånn gjennomsnittsstrategi vi velger for pensjonspengene våre. Og den vil dels være et produkt av hva vi tilnærmet risikofri rente, altså en eller annen form for statsobligasjonsrente, hvordan ser den ut, og hvordan ser den meravkastningen vi kan få på aksjer og andre risikable aktiva ut, og da noen tanker om forventet totalavkastning fremover. Så la oss raskt ta og jeg er veldig happy hvis det er noen spørsmål på Q&A, så bare still i vei, og så skal jeg ta og forsøke å komme tilbake til det så godt jeg bare kan. Her, jeg vil se på to land, jeg vil se på Norge og på USA. USA fordi at det er verdens suverent største økonomi, og hva skal jeg si, hvis vi skal vise et bilde, så er det kanskje det mest representative for verdens økonomi. Og her ser vi to samlet verdiskapning i USA de siste 20 årene, og det fallet vi har hatt i vinter, selv om oppgangen har vært ganske bratt, har vært dramatisk. Vi har aldri sett noe slik før, så dere ser en ganske kraftig nedgang der, på helt til høyre i grafen, og at den oppgangen vi har sett da siste kvartal på ingen måte bringer oss tilbake igjen til der vi var. Hvis vi ser på andre tall, for eksempel fra USA, som er kanskje enda mer dramatisk, er slik som antall arbeidsledige, og uansett om da igjen flere har kommet tilbake til jobb, veldig mange flere som er ute for arbeidslivet, og dette kan vi da, hva skal jeg si, plukke fra hverandre. Vi kan se på hvilken, da, hvor den røde, den blå linjen er de som er type permittert, den røde linjen er de som har faktisk mistet jobben, og vi ser at det som skjedde da i USA, som skjedde, vi har skjedd mye av det samme som skjedde i Norge, veldig kraftig antall økning i permitteringer i mars, kommet kraftig og fort ned igjen, men i alle fall det ser ut som den antallet som da er midlertidig er permanent arbeidsledige, det holder på å krype oppover, og det ser ut til å fortsette å krype oppover for alle de indikatorer vi har. Så dette her tar virkelig, det går ut over vanlige folk, det går ut over brede lag av befolkningen.
kanskje enda mer dramatisk som ikke kommer opp i og så vi kan se noe av det samme i Norge som jeg kommer til, men her er arbeidsmarkedsdeltagelsen. Og hvor vi ser at igjen, vi var bekymret etter finanskrisen for at arbeidsmarkedsdeltagelsen falt. Da falt den gradvis. Nå ser vi et dramatisk fall i arbeidsmarkedsdeltagelsen. Altså, dette er folk som ikke da er med i arbeidslivet, men bare som sier, jeg er ferdig. Jeg meldte meg ut, jeg er ikke da blant de arbeidsledige. Så vi ser et dramatisk fall. Det kommer litt grann opp igjen, noen som da igjen meldte seg tilbake i arbeidsmarkedet, men i alle fall på et mye lavere nivå. Så dette ser ut som realøkonomien i USA, fått en skikkelig smell uansett hvordan vi snur og vender på det. Når vi ser på det samme for Norge, ting er litt mindre dramatisk for Norge. Jeg er ikke med disse vertikale blå striper for at vi har litt andre konjunkturer i Norge. Men i alle fall her er da samlet verdiskaping i Norge. Igjen, kraftig fall i andre kvartal, altså i mars, april, mai og juni. Litt grann oppgangen nå i høst, men ikke på langt nær nok til å ta igjen der vi var. Hvis vi da også ser på antall arbeidsledige, så ser dere igjen, bildet for Norge er veldig, veldig likt det vi ser for USA. Bortsett fra at vi da ikke har samme størrelseorden, så vi har, dette er tall fra NAV, for antallet av da, de som er i arbeidsstyrken, som er arbeidsledige, og vi ser et kraftig økning i på senvinteren og forsommeren, kommer ned igjen, men vi har fremdeles da, vi må tilbake til type begynnelsen av 2000-tallet før vi finner like høy arbeidsledighet som vi har i dag. Så igjen, pandemien har hatt en kraftig effekt på økonomisk aktivitet, på realøkonomien. Så hvis det er noe sånn at dette er, man driver og diskuterer, ikke sant? Er dette en U eller en V eller en dobbelt V, denne lavkonjunkturen vi er inne i? Og det, hva skal jeg si, begrepet som de fleste ser ut til å feste seg ved, er at dette ser ut som en invers kvadratrot. Ok, nå kan det være at ikke alle andre er like glad i kvadratrøtter som meg, men i alle fall, eller holder på like mye med det som meg, men i alle fall, det er som en speilvendt da, kvadratrot. Hvordan ser da finansmarkedene ut, og hvordan har finansmarkedene sett ut i samme periode? Her ser vi den største og bredeste amerikanske børsindeksen. Veldig representativ for internasjonale kapitalmarkeder. Hvis vi for eksempel skal finne en indeks som annet enn det som er faktisk referanseindeksen til oljefondet, hvis vi skal velge en annen enn selve referanseindeksen som en sånn tilnærming til hvordan det går, så er dette her S&P 500, det er det nærmeste vi kommer. Det er ganske representativt. Og her ser vi igjen et dramatisk fall i mars og april, når du kanskje husker. Børsene tanket, men det vi har sett etterpå er, mens realøkonomien klatrer sakte tilbake igjen, så ser du børsene, de har ikke bare kommet tilbake igjen, de har gått da forbi der vi var, så vi er, vi har aldri vært så høyt prisede aksjemarked, vi har aldri vært så høyt, så til tross for at realøkonomien har fått seg en skikkelig trøkk, så er børsene på, ok, nå finner jeg ikke på et godt norsk ord, all time high. Så hvordan egentlig kan, og hvis vi ser på andre deler av finansmarkedene, du husker kanskje at krona fikk seg en skikkelig trøkk også i mars-april. Det ser slik ut, men krona er omtrent tilbake igjen, i hvert fall hvis vi måler mot amerikanske dollar, til så det, der vi var i begynnelsen av år. Sånn at det har normalisert seg hvis vi ser på slik som lånekostnader, eller hvor mye sånne såkalte kreditpremier, så ser vi det samme igjen. De skjøt opp i mars-april, men har nå kommet tilbake og er på omtrent samme nivå. Så hvor er det dette stiller oss? Det er at hvis vi skal oppsummere de bildene vi veldig raskt nå har tittet gjennom,
men forhåpentligvis gitt oss et lite inntrykk og innblikk, så ser vi at vi har fått en kraftig nedtur i realøkonomien. Det ser ut som en speilvendt kvadratrot i betydningen at dette ser ut til å ha varige konsekvenser. Det var ikke bare en rast ned og rast opp. Det ser ut som, i hvert fall slik dataene ser ut foreløpig, som om det kommer til å medføre at vi vil ha lavere verdiskapning i en god stund fremover. Den verdiskapning vi har tapt i 2020 kommer aldri til å komme igjen, men i tillegg til det så kommer vi faktisk da til å tape noe når vi har mindre ressurser til rådighet. Men til tross for dette så ser vi at da historiske toppnoteringer i finansmarkedet. Så da ser det ut som at finansmarkedet er tilsynelatende fullstendig frikoblet fra realøkonomien. Det virker helt merkelig. Så Rastad, for å få igjen perspektivet, hvordan er det vi kan tenke på dette? Og det er tre, hva skal jeg si, hypoteser som fagøkonomer tenker på for å forsøke å forstå hva er det som skjer i realøkonomien, og hva er det som skjer i finansielle markeder, hvordan skal vi tenke på disse sammen? Og den ene er at blås i den kvadratroten som Henriksen, eller den speilvendte kvadratroten som Henriksen nettopp snakket om, dette blir en V. Finansmarkedene forstår dette mye bedre enn statistikere SSB og sånn som følger realøkonomien, og alt kommer til å være fint i 2021. Det er en tolkning. En annen tolkning som får denne boblen til Kristin Halvorsen til å kanskje blekne litt, eller til å gi, hva skal jeg si, sette den i perspektiv, og som kanskje at ikke er like mye boble, er det som vi da kaller med forkortelsen FAAMG. Og bare for å ta poenget, så er det bare at finansmarkedene priser bare en liten del av realøkonomien. Så la meg raskt flippe til det og vise hva FAMG det står for. Og det står da for Facebook, Amazon, Apple, Microsoft og Google. Høyteknologiselskaper. Hvis vi sammenligner de, og nå kan dere huske den grafen som Kristin viste. Hvis vi da ser på de i forhold til, for husker dere jeg viste grafen for denne S&P 500, denne brede aksjeindeksen, så som gikk rett til himmels. Hvis vi da plotter den sammen med aksjekursen for Amazon, Apple, Facebook, Google og Microsoft, så er den S&P, det er den svarte linjen helt i bunn. Den ser ut som en flat linje nå, nettopp fordi at de andre vokser så enormt mye mer. Så hva betyr det? Det betyr at vi kanskje ser en reprising av forskjellige deler av økonomien, og ikke nødvendigvis der hvor folk er sysselsatt. Så dette kan både da være selskaper slik som Kristin snakket om, som har et bærekraftsfokus, men det er definitivt, i hvert fall det vi ser, veldig stor grad teknologiselskaper. Så, altså selskaper som har vært enormt mye, de fem selskapene er omtrent verdt en fjerdedel av totale børsverdier i USA, men sysselsetter da bare en bitte liten andel av den totale befolkningen, så derfor denne, hva skal jeg si, tilsynelatende frikoblingen, men at den bare kan være på grunn av forskjellige sammensetninger. Så da må jeg flippe tilbake, og komme, som da koblet meg tilbake til det siste poenget, som er om avkastningsventer. Og det siste, og disse tre forklaringene for hvordan vi kan tenke på hva som skjer med realøkonomien og under pandemien, sammen med hva som skjer med finansmarkeder, hva skal vi si, kan være komplementære forklaringer. Jeg sier ikke at en av forklaringene er riktig. Alle sammen kan spille inn i større eller mindre grad. Jeg skal ikke være dommer over det, jeg har bare presentert hypotesen. Men den siste er da det vi kaller TINA, eller TINA, og det er forkortet for There is no alternative. Og det er at hvis vi ønsker å spare i dag, så finnes det ikke noe alternativ. Og da kan det også være, hvis det er riktig, så betyr det bare, ok, hvis vi kan få omtrent, eller vi får negativ realrente om vi setter pengene i banken, da er vi villige til å kjøpe aksjer, men da betyr det i så fall at hvis det er det riktige, så betyr det at de verdsetter som vi ser av aksjen i dag, betyr de er høye fordi at vi forventer lavere avkastning. Så selv om aksjemarkedet forventer lav verdiskapning, lav vekst fremover, så kan det være at de er villige til å prise selskapene høyt,
fordi vi bare godtar en mye lavere avkastning i kapitalmarkedet i fremtiden. Dette bare hypotesen. I hvert fall, det verdt å tenke på, og særlig for folk som både foretar allokeringsbeslutninger på lang sikt, og som gir folk råd om hvordan de skal foreta allokeringsbeslutninger. Så da flytter jeg dit, og jeg måtte ha med, ok, dette det jeg lever under, eller ligninger og regning, så jeg måtte ha med en ligning. Det var greit, men i alle fall alt den ligningen sier, det at forventet porteføljeavkastning på et eller annet vis, det kan vi matematisk dekomponere, det veldig ryddig å gjøre det på, en risiko for rente og en risikokompensasjon. Så kan vi tenke på den første biten som type statsobligasjonsrente, og så, som i hvert fall for Norge, risikofri, og så får det den forventede kompensasjonen vi får utover risikofri rente, slik som for eksempel i aksjemarkedet. Så la oss titte oss på disse før vi tar og kommer oss. Og slik ser lange statsobligasjonsrenter i Norge ut, siden midten på 80-tallet. Så vi ser midten på 80-tallet, vi hadde renter omtrent 12% på statsobligasjoner. I dag de under 1%. Og hva betyr det? Det betyr at hvis de under 1%, og dette nominelt, og så har vi et inflasjonsmål på 2%, så hvis da Norges Bank leverer 2% inflasjon, så betyr det at vi der en negativ realrente. Det betyr at om vi kjøper norske statsobligasjoner for 10 år, så vil da kjøpekraften for de pengene vi sparer, de vil være mindre om 10 år, ganske sikkert. Så dette penger vi binder inn. Hvis Norges Bank leverer på inflasjonsmålet sitt, så kommer vi til å ha mindre kjøpekraft for de pengene. Så igjen, vi har ikke bare lavrente, vi har negative realrenter i Norge. Hvis vi da kan den største økonomien, det og stor del av allokeringen for eksempel av oljefondets obligasjonsportefølje, det i USA. Det var litt mer høyfrekvente tall, det den eneste grunnen til at det ser litt annerledes ut, men ellers skal grafen være omtrent samme. Og der ser vi også, her ser vi også negative realrenter, altså knapt positive nominelle renter, omtrent samme inflasjonsmål som i Norge, det betyr at hvis du kjøper amerikanske statsobligasjoner, så får du negativ rente. Hva en grunn til dette, og det har jeg ikke tid til nå å gå inn på, men det jeg veldig, veldig glad for å snakke om en eller annen dag, hvis noen interessert, at jeg tror at i veldig stor grad har dette, eller ting jeg har forsket på, og forsket mye på, det om at i veldig stor grad skyldes det demografi, og at det viktige der ikke slik som avisen sier at det fordi at babyboomer pensjoneres, da flipper jeg over, dette viser utvikling i forventet levealder, det fordi at babyboomerne forventer til å leve til det langt over 80, og ikke minst vi som barna til babyboomerne forventer å leve enda lenger. Og vi trener intervall for å leve enda lenger. Sånn at, og hvis vi da ikke endrer beslutningene når vi går opp med pensjon, så kommer det antagelig til å rive realrentene enda lavere nedover, og da også forventningen om avkastning på de pengene der. Så la meg da, siste, i forhold til avkastningsforventninger, risikable aktiva, de har, bortsett fra dotcom-boblen, så de nå priset like høyt som de var i 1929, sånn relativt underliggende. Det betyr ikke nødvendigvis at det noe boble, det betyr ikke at det trenger å krasje, men det betyr antagelig at vi ikke kan forvente veldig høy avkastning fremover. Så oppsummert, store makrobilde, realøkonomien, det ser ut som da en speilvent eller en invers kvadratrot. Samtidig historiske finansielle markeder på historisk toppnotering. Tre forklaringer som vi har bare nevnt, bare for å tenke på det. En var markedene ser gjennom dette, det blir en V, det blir ikke denne speilvente kvadratroten. Det andre at alt Facebook, Apple, Amazon, Microsoft og Google. Ellers den tredje forklaringen, det bare at det ikke noe alternativ. Men hvis det det siste, så betyr det at delvis de høye avkastningene vi har fått på pengene våre i 2020, kommer til å bli motsvart av lavere avkastning fremover. Sånn at avkastningsforventninger, lange tilnærmende risiko for renter, historisk lave. Det demografi, we are too old to die young. Fantastisk norsk band, men det også ganske treffende for dette. Aksjer andre risikable aktiver, høyt priset, lav forventet.
Sum, beklager at jeg kommer da med et kjipt budskap, men det er da antagelig at avslutter og går ut med det. Lavere forventet totalavkastning fremover. Men det er i alle fall, det er verdt å tenke på. Det er verdt å tenke på mekanismen og se det i sammenheng med den situasjonen vi alle er i. Så da, tusen takk for meg. Hvis det noen spørsmål, så tar jeg gjerne det. Og google meg også gjerne og send meg en e-post hvis det har noen spørsmål, så svarer jeg også der. Tusen takk, Espen. Og jeg har hørt at akademikere og forelesere de har et tidsur som innstilt på at de ikke kan holde foredrag under 45 minutter. Så derfor synes jeg at du skal ha honnør for at du ikke gikk mer enn 4 minutter på overtid, Espen. Og som han sa, han blir veldig glad hvis han får spørsmål om avhengighetsratioer eller ligningene sine. Så gled Espen med å fortsette diskusjonen i chatten. Det er jo ingen tvil om at når selskapene skal gå i mer bærekraftig retning, så må også det dokumenteres. Og det er jo kommet mange krav om hvordan man skal rapportere på bærekraft, og det er vel og bra det. Men det er også en liten dørstokkmil å komme over for å komme i gang med bærekraftsrapportering. Og det har vi fått Markus Brun, som er nordisk bærekraftsjef i Storebrand, til å gi oss noen tips og råd om hvordan vi skal sette i gang med. Så vær så god, Markus. Vi gleder oss til å se og høre din presentasjon. Tusen takk skal du ha. Så i dag tenkte jeg at vi skulle snakke litt først om oss i Storebrand, og så gå over på hovedvekten av tiden på hvordan å komme i gang med rapportering på klimarisiko og området rundt det. Men først litt om oss i Storebrand. Jeg tipper meg nok allerede kjenner godt til oss, men bare litt som en liten reminder, så vi da Norges største privatkapitalforvalter, og vi forvalter over 900 milliarder kroner. Vi har litt over 2 millioner kunder, i hovedsakelig Norge og i Sverige. Bærekraft er et område vi har jobbet med veldig lenge, og allerede tilbake i 1995 fikk vi vår første bærekraftsanalytikere på investeringssiden. Og all vår kapital, den er screamet for bærekraft. Vi pleier å si at vi har 3 metoder med 1 strategi når vi snakker om bærekraft. Og strategien er både bedre avkastning og en bedre verden. Og strategien er da, eller metoden er delt i både når vi snakker om solutions eller ESG-score. Som jeg sa på forrige slide, så har vi siden 2010 sett gjennom alle fondene våre og gitt inn rating da, fra 0 til 100 på hvor gode de er på bærekraft. Det vi ser både på bærekraftsrisikoen, det vi også ser på klimarisiko, men også ser på mulighetene knyttet til å oppnå bærekraftsmålene. Og basert på de mulighetene så har vi også definert ut selskapet som vi mener at det vesentlig bidrar til å dra verden i riktig retning. Den andre delen handler om aktivt eierskap, og det jobber vi både med selskaper direkte en til en, men også med et økende fokus på investorsamarbeid, som blant annet gjennom Climate Action 100+. Her også er målet da å jobbe med selskapene for å få de til å forbedre seg, og på den måten også når vi jobber med klimaspørsmål å få ned risikoen knyttet til klimaendringer. Den tredje biten handler om å ekskludere selskaper som vi mener ikke er bærekraftige nok til å være investert i. Hvis du ser på innenfor klima, så investerer blant annet ikke i selskaper som har mer enn 5% av inntektene sine fra kull eller oljesand. Og vi investerer heller ikke i selskaper som driver med aktivt med avskoging eller ikke har gode policyer på plass for det innenfor de sektorene som er høyst utsatt. Og så har vi også kommet med et nytt kriterium nå, at vi ikke skal jobbe eller ikke skal investere i de selskapene som jobber aktivt mot Parisavtalen. Og en av grunnene til at vi gjør dette her er fordi vi mener at disse selskapene vil ha en stor risiko for å klare overgangen til et lavutslippssamfunn. Og en av områdene innenfor bærekraft, det handler da om klima, og det er et område som vi jobber med i Storebrand, og som vi har en heldekkende klimastrategi for. Det dekker både vår egen drift, der vi har vært klimaneutrale siden 2008, gjennom kjøp av kvoter og planting av trær, blant annet, og bruk av fornybar energi, men det har også satt seg konkret mål om å redusere det med 7,6% hvert år, i tråd med 1,5-gradersmålet. I tillegg har vi satt helt konkrete mål på innkjøpene våre,
Det en målsetning om at alle våre innkjøp, eller våre leverandører, skal være klimaneutrale innen 2025, og at hele verdikjeden for produktene våre skal være klimaneutrale innen 2030. Og på investeringene så har vi satt et mål om at hele vår investeringsportefølje skal være klimaneutral innen 2050, i tråd med 1,5-graders verden. Og i fjor så var vi en av grunnleggerne av en allianse som heter Net Zero Asset Owner Alliance, som da jobber mot dette målet. Og som en bunnplanke i alt dette her, så har vi et økende fokus på klimarisiko og muligheter, som er det jeg skal snakke litt mer om nå. Men først kan vi se litt på klimarisiko og muligheter. Hva er faktisk det? Jo, du kan jo dele det inn i to deler. Så den ene delen, det er hvilken påvirkning selskapet har på klima. Det kan jo da være for eksempel hvilke utslipp som kommer, eller den type ting. I tillegg så ser du også da på klimarisikoen som treffer selskapet. Så det er da effekten klima har på de forskjellige bedriftene. Og det kan deles inn i to hovedområder. Det første snakker om fysisk klimarisiko. Og det fysisk klimarisiko det kan deles inn i to forskjellige deler. Det ene er akutt fysisk risiko, som blant annet kommer fra flom, eller det kan komme fra orkaner, som da blir trigget og på en måte får en høyere frekvens av klimaendringene. Men det kan også være mer kronisk fysisk risiko, som blant annet kan være risikoen for stigende havnivå, eller for eksempel risikoen for skianleggene hvis snøen blir borte. I tillegg så har du også noe som heter overgangsrisiko, og det er risikoen for overgangen fra det samfunnet vi er i dag til et lavutslippssamfunn. Og da deles det ofte inn i de områdene som dere ser på midten her, så det er politisk risiko, juridisk, teknologisk, vil det komme nye teknologier som virkelig kan skifte opp markedet. Det handler om markedsrisiko og omdømmerisiko. Hva er det egentlig konsumentene vil kreve fremover? Og det er de to nederste her, altså effekten klima har på selskapet, som er hovedfokuset i klimarisikorapportering og det rammeverket skal gå igjen etterpå. I tillegg så er det viktig å få med seg den grønne boksen på toppen, og det er mulighetene. Så det er mulighetene som både selskapet har til å påvirke klima positivt, men også mulighetene som kommer av at vi går til et lavutslippssamfunn. Så det er viktig å få med seg den delen i tillegg til risikoen. Jeg tipper mange av dere har hørt om TCFD, eller Task Force on Climate-Related Financial Disclosures, etter mange akronymer i finansbransjen. Det er egentlig et rammeverk eller et sett med anbefalinger som skal hjelpe bedrifter å bli bedre på både å forstå klimarisiko og rapportere på den risikoen. Og det deles inn i fire hovedområder. Det første det handler om governance. Det handler om hvilken oversikt har styret og ledelse når det kommer til klimarisiko, og hvordan følges den opp. Det andre biten handler om strategien. Hvordan vil strategien bli påvirket av klimaendringene, og hvordan vil det da gjenspeiles i den finansielle planleggingen. Så det tredje nivå som handler om å jobbe med risikoen, og både forstå og identifisere hvilke risikoer som kan treffe, og hvordan de da jobbes med å redusere de risikoene. Og den siste handler da om måleparametre og hvilke målsettinger som settes for bedriften fremover. Men hvorfor skal vi som investorer bry oss om risiko og klimarisiko? Jo, fordi som investor så er det en veldig stor risiko hvis de selskapene vi har investert i ikke klarer å ta inn over seg de risikoene som kommer med klimaendringene. Og det vil da føre til en stor risiko både for oss som investor, for selskapene i seg selv, og ikke minst for alle spare- og pensjonskundene våre. Så det er et veldig viktig område å ha god oversikt på. I tillegg så ser vi også nå, både som det ble nevnt fra tidligere her, at det kommer til å komme mer inn med klimarisiko på EU-siden. Og i tillegg så ser vi også at nå er det flere og flere land som begynner å gjøre TCFD-anbefalingene obligatoriske. Blant annet Storbritannia, som allerede nå i 2023 skal begynne å sette en konkrete krav til rapportering, og innen 2025 så skal den treffe hele økonomien. Så da vil det være et veldig stort fokus på klimarisiko og mulighetsrapportering i årene som kommer der. Vi ser også at Finanstilsynet nå har på en måte satt dette her enda mer på agendaen, og kommer til å komme litt tilbake til et av de resultatene fra den undersøkelsen som de har gjort. Men et av problemene som jeg ofte har sett hos, når jeg har vært i diskusjoner med andre selskaper, det er at
de sliter med hvordan skal de komme i gang? Hvor skal de starte henne? Hva liksom første steg? Og det en grunn til at jeg var med å skrive den enkle veilederen for å komme i gang med klimarisiko sammen med Finans Norge, for å virkelig prøve egentlig å bare lage en enkel veileder for å gi litt tips og triks til å komme i gang. Det finnes utrolig mye informasjon der ute, og for helt ærlig, så når jeg skulle begynne å jobbe med dette temaet for rundt 2 år siden, så var jeg veldig usikker på hvor du skal begynne, hvilke ting du skal gjøre først, hvilke scenarier skal du bruke, og så videre. Så det jo da tanken her at denne veilederen ikke skal være en uttømmende guide og all informasjon, men mer en sånn plass der du kan få litt tips og triks til å starte, og det samles gode lenker og informasjon til andre som også har skrevet artikler og jobber med dette området. Jeg skal først si litt om disse organisatoriske tipsene som når du snakker med dette arbeidet. Og det første, det viktig å få med at både ledelsen og styret har både forstått hva klimarisiko er, og hvorfor dette her viktig for deres virksomhet. Hvis ikke de har engang forstått eller ønsker å bruke tid på det, så blir det utrolig oppoverbakke i dette arbeidet. Og så er det viktig å få en klimarisiko som et eget punkt i fremtidige risikogjennomganger, når ledelsen og styret skal gjennomgå andre risikoer. I Storebrand har vi definert klimarisiko som en av de materielle risikoene, og de følges da opp 2 ganger årlig i Risk Review. Så de tas da sammen med de andre risikoområdene. Tips 3 er å sette sammen en tverrfaglig gruppe på tvers av organisasjonen og peke ut noen som skal holde i arbeidet. Her er det lurt å både ha med noen fra risikomiljøet, noen fra CFO og finansmiljøet, og andre folk fra organisasjonen som avhenger litt av hvilken type selskap det er. Det kan for eksempel være noen fra bærekraftsavdelingen, hvis det er en klimaekspert, er det naturlig å ta de med, men det kan også være selskap blant annet innenfor for HMS, hvis det er et område som treffes hardt i din bedrift. Og så er det også et tips om å bruke det samme rammeverket når du skal evaluere klimarisiko, som du bruker for alle andre risikoer, når du skal kartlegge den innvirkningen. Og grunnen til det er at det rammeverket er noe som de som sitter i styret og ledelsen, de er kjent med det rammeverket, og det kan gjøre det mer forståelig når det på en måte legges inn på samme måte. I Storebrand så gjør vi det, vi bruker det samme rammeverket som vi gjør for andre forretningsmessige risikoer, der vi ser både på disse her finansielle og operasjonelle mål, vi ser på regelverk og etterlevelse, og så ser vi på omdømmerisiko. I tillegg så trekkes de viktigste risikofaktorene opp i en top risk oversikt, som også er det som gjøres for de andre risikoene. Men vi har gjort noen tilpassinger, fordi klimarisiko har noen særtrekk. Så for det første så har klimarisiko en veldig langsiktig en måte å se på det, og det vil ha langsiktige konsekvenser, så derfor så har vi gjort noe med tidshorisonten. Så hvis du for eksempel ser på aksen på topprisikooversikten, så ser vi på klimarisiko på kort sikt på mellom 0-3 år, mellom lang sikt på 3-10 år, og lang sikt på mer enn 10 år. Mens dette henholdsvis 0-2, 2-3 og 3-10 år i de andre risikobildene. I tillegg så kan vi ikke vurdere klimarisiko kun basert på historikk, og derfor så må man bruke forskjellige scenarier når man ser fremover på hvilke risikoområder vi ser. Når du skal komme i gang, så er det lurt å starte med en skrivebordsøvelse hvor du ser hvilke klimarisiko og muligheter som kan være relevant for din bedrift. Her er tanken å få opp mest mulig ideer og tanker, og på en måte prøve å kartlegge alle disse risikoene og mulighetene som finnes der ute. Og da er det lurt å se, som jeg nevnte tidligere, både på disse her overgangsrisikoene og den fysiske risikoen som jeg nevnte høyre, men også å se på hvilke muligheter dette gir for bedriften din. Det kan for eksempel være hvilken energi som brukes, eller det kan være hvilke produkter og tjenester som bedriften din tilbyr. Og som finansinstitusjoner så er det da hvilke finansielle produkter med tilbyr. Og da kan du også liksom en passning over til det neste tema, det vil jo være viktig inn mot EPK, hvilke typer produkter og tjenester som finnes. Så det vil jo også være på en måte et viktig område når kunden skal velge mer selv. I tillegg så er det også viktig å få med den finansielle impacten som kommer på bunn, og det kommer litt tilbake til etterpå. Og så er det viktig å vurdere hvilken av disse risikoene kan ha innvirkning på bedriften din.
Og da kan det være lurt å stille seg selv spørsmålet, kan denne risikoen eller muligheten hindre eller bidra positivt til at vi når våre mål? Og så må dere velge å gå ut minimum to scenarier for å vurdere utviklingen i risiko- og mulighetsfaktorene opp mot hverandre i de ulike scenariene. I Storebrand så har vi valgt å basere oss på rammeverket fra NGFS, eller Network for Greening the Financial System, som du har definert opp tre forskjellige scenarier. Men vi har gjort noen endringer for at de skal passe enda bedre til vår virksomhet. Vårt første scenario det et kontrollert scenario. Her ser vi at det vil være en rask og kraftfull omstilling, og vi sikter da på at det skal være et nullutslipp i 2050 i tråd med 1,5 graders oppvarming. Det originale nivået til MGFS det har på en måte ikke like ambisiøst, men siden vår strategi at vi skal være klimaneutrale investeringer i morgen innen 2050, så ønsker vi å ta fram dette her som et av scenariene. Det andre scenarioet et mer forsinket scenario, og det vil da ta litt mer tid før det blir en koordinering og omlegging av klimapolitikken. Og de kraftige innstrammene kommer ikke før i 2025. Dette vil da føre til at global oppvarming holder seg under 2 grader. Så dette HG er jo litt mer ambisiøst enn det som er disorderly scenario til MGFS, der de faktisk ikke tror at dette vil skje før i 2030. Og det tredje scenarioet er da en varm verden, som jeg har kalt det for, og det er at utslippene fortsetter å vokse, og at allerede vet at fremtidige innstramminger i liten grad blir gjennomført. Og da vil vi da få en global oppvarming som er over 3 grader. I tillegg så er det viktig å gjøre en risikoanalyse for hvert av disse scenariene, og da er det viktig å merke seg at fokuset i risikoarbeidet, det er hvordan klimaendringene påvirker bedriften din, og ikke bare hvordan bedriften din påvirker klima. Og så lurt å invitere inn til møter med de som sitter tettest på de forskjellige risikoene, for å da få mer innspill på måte, om de er riktige, om det er gjort riktige vurderinger, eller om det er andre ting som også burde trekkes opp som risiko. Og hvis det lar seg gjøre, så er det også lurt å gjøre en analyse av sannsynligheten for at risikoen vil inntreffe, og hvilke konsekvenser dette vil ha. Og så må dere vurdere hvordan treffer dette strategien deres. Og her begynner det å bli veldig interessant, for her må dere tenke på hvorvidt er det mulig for virksomheten deres å tilpasse seg denne virksomheten til et lavutslipps samfunn i disse forskjellige scenariene, og ønsker selskapet faktisk å gjøre de endringene som kreves, basert på hvilke scenarier dere tror på. Så lurt å tenke om hvilke måleparametre som brukes for å vurdere klimarisikoene og mulighetene dere har funnet, og da kan vi lurt å trekke fram noen av de dere allerede rapporterer på. Eksempelvis for oss, så rapporterer vi på karbonfotavtrykket på hele porteføljen vår for alle fondene. Og jeg ser da på det både på utslippet og rapporterer på kvartalsvis, men også ser i forhold til indeks som er en måte som TCFD anbefaler for å se på denne risikoen. I tillegg har vi definert opp flere kopier, blant annet på eiendom og for investeringene, som både ser da på mulighetssiden, men også ser på risikoen, blant annet overgangsrisikoen. Så et av områdene er å se blant annet på hvor stor eksponering har vi mot fossile energikilder, og eventuelt eksponering mot andre høyutslippssektorer, som noe vi jobber med nå. Og basert på disse måleparametrene, så må dere starte prosessen med å sette helt konkrete mål. Og dette bør både være målsettinger på kort og på lengre sikt. Som jeg nevnte, så har vi satt en målsetting om å være klimaneutrale i 2050, men nå jobber vi også med å se hvordan vil dette se ut på kort sikt. Hva vil det si for de neste 5, 10, 15 årene for porteføljen vår? I tillegg så har vi også satt et mål om at 15% av all vår asset under management skal være investert i løsninger, en sånne solutions som jeg nevnte tidligere, som da ser mer på løsningssiden. Så må dere gjøre et estimat på hvor mye det vil koste om de forskjellige hendelsene inntreffer, men også på de finansielle mulighetene de vil kunne gi. Og her vil vi ha jo finansbransjen, eller egentlig generelt Norge, kommet relativt kort, og kun rundt 10% av finansinstitusjonene ser at de har kvantifisert de finansielle konsekvensene av klimaendringene basert på undersøkelser som Finanstilsynet gjorde nå tidligere i år. Så dette er et område som er fortsatt veldig under arbeid, men det vil kreves mer og mer i form av den kvantifiseringen og rapporteringen i årene som kommer. Og til slutt vil jeg si at det er viktig å rapportere på dette arbeidet i årsrapporten. Det er faktisk et poeng at den kommer der, og at den ikke er en standalone rapport, og det er fordi da vil du ha både en mer en tydeligere og mer grundig gjennomgang av styret, men også på en måte som er det hoveddokumentet som styret og konsernledelsen også stiller seg bak.
Dette her jo en prosess, og det trenger ikke være helt perfekt før du starter. Allerede i 2017 så begynte vi å rapportere i forhold til, til TCFD. Da skrev vi litt mer om prosessen og ambisjonene våre videre, så på en måte veldig, veldig kvalitativt. I 2018 så begynte vi mer å rapportere på litt mer om hva vi gjør, litt mer hva vi har planer, hvilke initiativer vi er med, og hvilke ting vi også ser på og måler. Mens i 2019 så ble det mye mer kvantitativ rapportering, der vi både rapporterte hvilke scenarioanalyser vi bruker og definerte de. Vi reflekterte opp noen hovedrisikoer og hadde også mye mer kopier som vi målte på. I tillegg så lagde vi en TCFD-indeks, som da også forklarer hvor all informasjonen står hen i årsrapporten, så det skal være lett for leseren å finne den informasjonen. For det ikke nødvendigvis sånn at alt ligger på en plass. Det kan jo ligge blant annet noe i strategi avsnittet og noe innenfor risiko. Og med det så vil jeg bare ønske dere, hvis dere ikke har allerede startet på den arbeidet, lykke til med oppstarten, og for de som allerede har kommet godt i gang, lykke til med det videre arbeidet. Tusen takk skal du ha, Markus. Det var en veldig pedagogisk og fin gjennomgang, og nå er det ingen unnskyldning lenger for ikke å komme i gang med bærekraftsrapportering. Så det var supert. Da skal vi dykke ned i tema nummer to for denne pensjonskonferansen fra BI og Finans Norge, og det er egen pensjonskonto som skal gå på lufta om snaue 30 dager fra 1.1. Og dette er det altså noen som har jobbet med i lang tid for å få til opp å stå. Det er nærmere 2 år Finans Norge og livselskapene, både de som er medlemmer i Finans Norge og noen av aktørene utenfor, har altså hatt en dugnad og virkelig lagt ned en formidabel innsats for å etablere den infrastrukturen og informasjonsrutinene som må på informasjonsløpet som må på plass for at dette skal gå så knirkefritt og bra som mulig, og etablert det som nå har fått navnet pensjonskontoregisteret. Og en av de som har vært aller mest sentrale i det arbeidet er Geir Holmgren, konserndirektør for bedriftsmarked i Storebrand. Men han er også styreleder i Norsk Pensjon, og han har ledet den styringsgruppen som er nedsatt for å jobbe med disse spørsmålene. Og dette har vært et stort infrastrukturprosjekt, Geir. Komplisert, mange hensyn, kort tid. Og nå er vi spent på å høre om magefølelsen din er god før vi går på lufta. Geir, vær så god. Tusen takk, Jan-Erik. Tusen takk for introduksjonen. For å svare på spørsmålet, magefølelsen er god. Og så er det jo ikke noe tvil om at det har vært nedlagt et betydelig arbeid fra alle selskapene og svært mange mennesker gjennom de siste 18 månedene for å være i den posisjonen vi er nå. Jeg tenker å ta dere litt med på den reisen. Snakke om hvordan vi som næring er forberedt på implementeringen og innføringen av egen pensjonskonto fra 2021. Så da tenker jeg vi bare kjører på. Aller først da, et bitte lite tilbakeblikk. Dette er sikkert kjent for veldig mange, men tjenestepensjon i Norge ble obligatorisk i 2006. Fra 2006 og frem til i dag så har det vært en utrolig reise med et kraftfullt skift fra det som i 2006 i veldig stor grad var garanterte tjenestepensjonsordninger, ytelsesbaserte, til det vi i dag har som innskuddsbaserte pensjonsordninger. Stort sett alle har innskuddspensjon i dag, for å sette på spissen. I 2006, for 14 år tilbake, så var over 90% av det som ble betalt inn av sparepremier til tjenestepensjon var jo til de garanterte ordningene. Dette, takten på dette, tempo på dette, har ikke hatt noe sidestykke i Norden eller i Europa for øvrig. Og så er det slik at individer og kunder som har disse pensjonsordningene har nok ikke helt vært med på reisen når det gjelder modenhet og forståelse underveis. Så det er noe som absolutt har blitt adressert nå. Og det andre er at, og det tror jeg ingen kunne forutse, eller i hvert fall klarte å forutse, eller uttrykte det tydelig nok,
det har jo vært et iboende mønster i arbeidslivet i Norge med kall det økende turnover også, som gjør at når man slutter en bedrift, så får man en rettighet knyttet til opptjent tjenestepensjonskapital. Og vi ser at gjennom de siste årene så har det blitt et enormt omfang på såkalte pensjonskapitalbevis, altså opptjent pensjonskapital fra tidligere arbeidsforhold. Dette er forhold som har betydd mye for den reformen vi nå står overfor. Og da er det jo så enkelt at det har vært foretatt utredninger og vurderinger, og det er sett et behov for å skape et nytt lovverk hvor man adresserer spesielt to ting. Vi må forvalte pensjonskapital mer effektivt, og vi må sikre at den enkelte har en bedre oversikt over sin pensjon. Og da er det jo slik da, at nå er vi inne i desember, og fra årsskiftet så trer det nye regelverket i kraft. Hva skjer? Det aller første er at det nye regelverket rundt egen pensjonskonto etableres i en kollektiv ramme. Det betyr at det er jo hos arbeidsgivers pensjonsleverandør hvor det etableres en egen pensjonskonto. Men så, i løpet av noen måneder så vil det da være en automatikk i at tidligere opptjening som du da har hatt hos andre arbeidsgivere, samles på denne pensjonskontoen. Og i denne prosessen så stilles man overfor tre valg. Man kan velge å sørge for at dette skjer umiddelbart, at den sammenslåingen og etableringen av egen pensjonskonto skjer med en gang. Man kan reservere seg mot at denne flytten skjer, det vil si at kanskje man har en tidligere opptjent pensjonskapital hos en leverandør, man er fornøyd med prisene, man er fornøyd med fondsplasseringene, og på den måten så ønsker man å reservere seg mot denne automatikken i å sammenslå det. Ok, det har man full anledning til. Og det tredje valget man også kan forholde seg til er at man kan selv velge en egen leverandør og ikke nødvendigvis forholde seg til den leverandøren som arbeidsgiver har valgt. De to siste, eller disse forholdene på slutten her, er jo det som er helt nytt i det regelverket som kommer opp nå, og som er en stor reform innenfor pensjon i privat sektor i Norge. Men så er det jo slik da, at dette krever jo et helt annet samspill og en helt annen samhandling mellom pensjonsleverandørene enn det vi tradisjonelt har hatt i Norge. Vi oppfatter nok at vi har jobbet svært integrert og godt på banksiden, fått på plass infrastruktur som gjør at det er svært god og presis samhandling mellom bankene i Norge og banktjenester. Men på pensjon så har det vært et helt annet terreng og betydelig større innslag av manuelle prosesser. Så for 18 måneder tilbake satte vi næringen i gang et infrastrukturprosjekt for å etablere dette. Nå er vi jo der hvor det er etablert et nytt selskap. Det er registrert i Brønnøysund. Det bemannes opp med kompetente og sterke faglige ressurser som kan både det tekniske og juridiske forhold rundt det, men også tar med seg pensjonskompetanse inn i dette arbeidet videre. Så pensjonsregisteret AS er etablert, og det er det selskapet da som skal eie den infrastrukturen, som skal bidra til samhandling mellom de ulike leverandørene og aktørene i det markedet vi nå stuper inn i. Og så er det jo slik da, at dette er jo ikke et selskap som er eid av ett enkelt sånn selskap, men det er faktisk 12 aksjonærer som står bak pensjonskonteregisteret og forsøkt å samle hele Pensjons-Norge slik det vil være fra neste år med store etablerte aktører og mindre aktører som utfordrer den markedssituasjonen vi har i dag. Jeg oppfatter at dette er åpent og transparent og en kjempespennende reise som vi alle sammen skal tre inn i. Og så er det noen risikoer. Tenker altså, når vi er nå litt ute i desember og vi virkelig har startet nedtellingen, så er det også naturlig å trekke fram noen risikoer knyttet til det selve innføringen og det som for oss alle kommer til å bli ganske spennende og hektisk neste år. Infrastrukturprosjektet, en ting er den felles infrastrukturen og teknologien som skal bidra til økt samhandling mellom selskapene, men det er jo også en rekke interne systemprosjekter hos de ulike leverandørene som må spille på lag med dette. Det er ikke noe tvil om at det er en risiko å sette på
gang den type løsninger. Det kommer til å være betydelige transaksjonsvolymer som skal gjennom denne løsningen. Og det er mye midler og penger som skal flytte gjennom denne løsningen også. Så det er et tema i det. Det andre som kan trekke fram er den kallet mer finansielle risikoen, og kanskje også den kursrisikoen som hver enkelt arbeidstaker vil oppleve i dette. Det er jo nesten 100 milliarder kroner som skal flyttes mellom leverandørene i løpet av 2021 på bakgrunn av reformen. Det innebærer at det er jo, først skal man jo selge papirer, og så skal man kjøpe papirer. Så det er jo betydelig volum også som skal inn i aksje- og rentemarkedet. Det er jo også da en god del av dette som er de norske papirer. Og for å få dette til å fungere på en optimal måte uten å påvirke kursbildet på blant annet Oslo Børs, så er det også bevilget en lengre periode hvor man foretar å gjennomføre denne kapitalflytten. Det har vært helt uhensiktsmessig å gjennomføre handler på Oslo Børs, som gjør at vi enkelte dager øker volumet med 50-100% når det gjelder kjøp og salg. Det vil ha påvirket kursbildet, og det skal vi søke unngå. Men oppi dette da, så er det jo arbeidstakere, ja, 1,5 millioner arbeidstakere som skal være en del av denne kalde kapitalflytten, og man er jo ute av markedet i fort en uke, 10 dager, når denne flytten skjer. Og da er det jo en kursrisiko man står, og det kan jo være bevegelser i den perioden også som vil man ikke tar del i, som kan slå både positivt og negativt for den enkelte. Trekk fram også det operasjonelle og risiko knyttet til det. Et forhold som jeg tenker vi skal være bevisst er jo når vi skal flytte så mye penger, og det er et marked som åpner seg i en helt annen dimensjon enn det vi har sett tidligere, så er det jo attraktivt for mange aktører og leverandører å vinne en del av den kampen som vi nå går inn i om norske borgeres pensjonsmidler. Og det hviler et betydelig rådgivningsansvar for oss alle, og vi skal vise edruelighet med tanke på hvilken informasjon og hvilke råd og hvilke vurderinger vi som leverandører gjør oppi det hele. Men det er jo ikke til å stikke under en stol at når det er såpass mange mennesker som skal ha informasjon og råd i løpet av kort tid, så kan jo man fort også snuble og gjøre feil, og det vil kunne slå uheldig ut også omdømmemessig for næringen hvis så skjer. Så det skal vi ta med oss, at det er et viktig moment når det gjelder det å gi gode prognoser, god informasjon og god rådgivning. Og her kan det være lett å snuble når omfanget blir så stort som det da blir. Så da er jo vurderingen som vi har hatt, og som vi er i sluttfasen av, er å ferdigstille denne infrastrukturen. Selskapet er, som jeg sier, etablert. Det som er utrolig spennende er at vi har tilsynelatende fått til en samspill og et samarbeid og samhandling mellom store og små aktører i pensjonsmarkedet. Og vi har jo lagt til grunn at det som er utviklet og prinsippene for den samhandlingen bygger jo på at det skal være åpent og transparent. Og vi har invitert mange inn til å mene noe om denne utviklingen i den reisen vi har vært gjennom. Det har også vært en tett dialog inn mot Finansdepartementet løpende med tanke på status, men også i de veivalgene som vi har hatt underveis. Så vi har fått råd og vurderinger fra både departementet og fra partene i arbeidslivet. Litt om den tidsplanen da, som vi går inn i når vi da trer inn i 2021. Januar måned blir en periode hvor registret og infrastrukturen skal innhente og ta del i all den informasjonen som er påkrevet for å gjennomføre reformen i praksis. Så det blir en venteperiode for kundene, men en ganske hektisk periode for leverandørene som skal laste opp alle avtaler og alle relevante informasjon inn i pensjonskontoregisteret. I starten av februar så sendes det informasjon til hver enkelt arbeidstaker. Da vil man få informasjon om egen pensjonskonto, man får informasjon om tidligere opptjent pensjonskapital og hvor den befinner seg, og man får informasjon om hva som så skjer videre. Og her er det noen valg man får, nemlig at man kan reservere seg,
eller man kan også velge en selvvalgt pensjonsleverandør. Men dette er da informasjon som deles enda mer tydelig og eksplisitt i starten av februar. Man går da inn i en 3 måneders reservasjonsperiode. Hvis man som arbeidstaker da forholder seg passivt, så vil man etter den perioden der starte, kall det innflyttingen av det tidligere opptjente pensjonskapitalen, egentlig da i prinsippet fra mai og ut året. Og det er nettopp her vi har valgt å bruke en lengre periode, og Finansdepartementet har valgt å gi næringen en lengre periode, nettopp for å unngå de store, kall det volumene av kjøp og salg av papirer på Oslo Børs på enkeltdager, men om man da kan bruke en lengre periode i og med at det er så mye kapital som skal flyttes i dette markedet. Og det betyr jo at mitt pensjonskapitalbevis kan jo da flyttes inn på min egen pensjonskonto enten i mai måned eller i november, og dette skal jeg få informasjon om når det skjer for min del i månedsskiftet april-mai. Norsk Pensjon er en nettside og løsning som dere forhåpentligvis kjenner. Der kan man logge seg på, og der skal man få både prisinformasjon, og også der løsningen for å kunne reservere seg, hvis man ønsker å reservere seg for denne flytten, er også der den vil da skje. Og så er spørsmålet, hva betyr dette for bedriften da? Bedriften har fått en informasjonsplikt når det gjelder egen pensjonskonto. Den fremstår som ganske detaljert og tydelig i regelverket, slik det ligger nå. Her har jo næringen i samarbeid med arbeidsgiversiden jobbet gjennom hele våren og høsten i 2020 for å få på plass praktiske løsninger, slik at man møter den informasjonsplikten. Og det gjør jo at det er næringen og leverandørene som nå har sendt ut et informasjonsbrev til alle som har innskuddspensjon og tjenestepensjon da, som berører seg egen pensjonskontoregelverket, som er da sendt ut innen 1. desember. Og så er det slik at det er leverandørene som også sender ut relevant informasjon når man som individ skal begynne å ta sine valg i starten av februar. Så det er jo i praksis er det løst på den måten her. Det vi skal ta med oss er at det mangler jo kontaktinformasjon til ganske mange arbeidstakere. Selv om man har på en måte kontroll på majoriteten av arbeidstakere i dag når det gjelder e-postadresser og telefonnummer og alt det der, så mangler det jo noe kontaktinformasjon. Så vi har jo et felles ansvar her, og ikke minst arbeidsgiver har et ansvar for at vi greier å nå ut til alle som berøres av dette, og at vi når ut på en forståelig og fornuftig måte. Og så er spørsmålet, hva betyr dette for arbeidstakerne? Da? Man går inn i en reform hvor man får en egen pensjonskonto. Forhåpentligvis så klarer vi å svare opp det som var blitt hovedproblemet gjennom tidligere endringer og reformer og utviklingen rundt innskuddspensjon, nemlig at nå legges det til rette for en effektiv og god og billig forvaltning av store pensjonsmidler. Det er det ene. Og det andre er at dette også forhåpentligvis skal bidra til en bedre oversikt og forståelse for hva jeg har opptjent av pensjon og hva jeg vil få i pensjon. Og det er de to premissene og de to forholdene som hele reformen skal forsøke å svare opp. Og det er jo vår felles ambisjon å bidra til at arbeidstakere og de som er kunder og individer også opplever det på den måten at det faktisk er slik. Men det betyr at vi alle må ta på alvor det som det bringer med seg med tanke på skape god og håndterbar og forståelig informasjon og sørge for at det blir sendt ut og mottatt på en tilfredsstillende og god måte. Når da denne reservasjonsløsningen åpner 1. februar, så skal jo hver enkelt arbeidstaker ha mottatt et skriv som forteller mer konkret om egen pensjonskonto og disse valgene man har. Og så kan man jo forholde seg helt passiv, men man kan også velge å ta visse valg og gjøre visse grep gjennom det regelverket som er skapt. Og hele den perioden starter jo 1. februar, og det blir jo utrolig spennende og helt sikkert også fascinerende å se hvordan den norske befolkningen tar dette og denne reformen innover seg, når dette faktisk begynner å spille seg ut.
Og så det jo slik da, at myndighetene har jo startet jo hele dette reformarbeidet, fordi man vurderte og mente at prisen på forvaltning og administrasjonen av den opptjente pensjonskapitalen som ligger i pensjonskapitalvisene, at det var ineffektivt, og at det var for høye priser og høye kostnader til det, at det var pensjonskroner som da ble tapt. Og det jo viktig at vi gjennom dette reformarbeidet faktisk klarer å svare opp det på en veldig god måte. Og slik situasjonen i dag i hvert fall, så det jo bedriftene som har klart å forhandle seg fram til de beste prisene på sparing og forvaltning av pensjonsmidler. Og det jo gjennom de ordningene hvor det absolutt best lagt rette for å kunne forvalte og administrere pensjonsordningen på en god måte til lavest mulig pris. Så da vi kort oppsummert, så, og da jeg litt tilbake til spørsmålet ditt, Jan-Erik. Altså, vi som næring i rute. Det jeg skal ikke si at sommerfugler i magen i forhold til det vi går inn i nå, men det veldig spennende, og jeg vil si veldig fascinerende og morsomt, og vi skal være med alle sammen på en utrolig, utrolig bra reise gjennom 2021, når denne reformen går fra å være et regelverk og noe som står skrevet og som vi har diskutert til å faktisk bli gjennomført i praksis. Så det gleder vi oss til. Tusen takk. Kjempebra. Tusen takk, Geir. Før du forlater studio, vi har fått inn et par spørsmål. Tar du et par på strak arm? Ja, det må vi prøve på. Kasper Gisholt spør om standardkompensasjon. Når og hvor vil den enkelte arbeidstaker få helt konkret informasjon, og hvilken prosentsats som gjelder standardkompensasjon i vedkommendes tilfelle? Planen å legge dette til rette for dette da, i en prisinformasjonsportal som Norsk Pensjon får på plass, og som en del av det bildet som den enkelte kan få innblikk i fra januar-februar, men i prinsippet da fra 1. februar. Og da skal man som arbeidstaker, da, hvis man ønsker å velge en leverandør selv som ikke den leverandør som arbeidsgiver har, så skal man da får man anledning til. Og med på den reisen så får man da med seg en kompensasjon for de kostnadene arbeidsgiver ellers ville ha hatt dersom det hadde vært en del av bedriftens ordning fullt ut. Og så vil jo den satsen variere, for noen arbeidsgivere betaler 0,25% for pensjonsforvaltningen, og andre betaler 0,60% for pensjonsforvaltningen. Så hva den kompensasjonen i praksis vil jo variere fra hvilken arbeidsgiver du har, og mellom dem. Og så det en til som spør om, vi har fått flere spørsmål, men jeg velger ut et. Hvordan kravene til dokumentasjon i rådgivning med hensyn til fondsvalg, altså MiFID 2, spørsmålstegn? Det beskrevet i regelverket da, hvilke krav til informasjon og rådgivning som en gjelder, spesielt hvis man skal velge en selvvalgt leverandør. Det ikke helt parallelt som MiFID-regelverket, og man kan jo si at det gjort visse forenklinger i forhold til det kravet og regelverket som i MiFID. I MiFID så det betydelig strengere krav knyttet til hva slags type informasjon man skal hente og gjøre vurderinger rundt. Men i forhold til selvvalgt egen pensjonsleverandør, da, hvis man går den veien, så det et rådgivningsansvar knyttet til å informere om prisbildet, informere om fondsvalg og risikobildet ved de valgene man gjør. Man skal skjønne og forklare og få bekreftet av kunden hvilken vilje og forståelse man har for den risikoen man tar. Og alt dette skal dokumenteres, og man skal ettertid kunne vise dokumentasjon på at kunden har forstått de valgene man da de facto gjør. Tusen hjertelig takk, Geir. Takk for en grundig og god gjennomgang av egen pensjonskonto. Og så da skal vi på en måte over til neste fase. For en ting jo hva vi gjør på infrastruktur og regelverk, men hva det i praksis vil innebære på markedssiden jo veldig, veldig spennende å se. Altså hva...
Det er jo sikkert noen aktører som har lyst til å få flyttet noen av pensjonsspararene over til egne produkter og egne fondsløsninger. Det er pensjonsleverandører, det kan være innkjøpsfellesskap som etableres på for eksempel arbeidstakersiden, og det kan være frittstående rådgivere som prøver å posisjonere seg i markedet. Og så er jo det store spørsmålet til syvende og sist, hva vil pensjonsspararene gjøre? Vil de benytte denne anledningen til å velge, eller vil de sitte stille? Og Jørn Gisvold er administrerende direktør i Söderberg og Partners, og han kan kanskje kikke litt inn i krystallkula og si noe om hva slags forventninger det er til markedet for egen pensjonskonto. Så Jørn, velkommen i studio, velkommen til pensjonskonferansen. Takk for det. Som sagt, mitt navn er Jørn Gisvold, er da administrerende direktør for Söderberg og Partners sin forsikringsvirksomhet i Norge, og er også ansvarlig for det vi kaller non-life i de øvrige land, som da er for og uten Norge, så er Sverige, Danmark, Finland og Nederland. Nok om det. Over til dagens tema, pensjonskonto. Og da vil jeg jo si at første uttrykket, endelig så får forbrukerne råderett over sine egne midler. Det synes jo vi er på høy tid, og at man kan bestemme mye mer selv over hvordan pensjonstilværelsen skal bli rent økonomisk. Og det er jo en viktigere og viktigere beslutning ettersom pensjonstiden man får blir bare lengre og lengre. Jeg starter med noen refleksjoner. Statistikk viser at det er cirka 3 av 10 som har oversikt over sin egen pensjon. De fleste har dermed ingen god oversikt over hvordan den økonomiske situasjonen vil bli når man blir pensjonist. Videre så er det 40% av de som har pensjon i dag som vet hvordan pensjonen er, hvor stor den er, og i hvilket forsikringsselskap den måtte være plassert. Når det gjelder forvaltningen av pensjon, så er i dag cirka i underkant av 60% av forvaltningen ligger i aksjer. Hvis vi legger til grunn Finans Norges eget regelverk for prognoser på avkastning, og man øker den forvaltningen eller den aksjeandelen til 70%, så vil man altså få en betydelig meravkastning, og enkle beregninger sier at det vil gi ca. 1 milliard i årlig mer pensjon. Så det er betydelig. Videre så sier man at det er bare 7% av alle som har pensjonsordning og som er i innskuddspensjonsordninger i dag, som har tatt et aktivt og bevisst valg i forhold til sin risikoprofil. Det er altså faktisk skremmende lavt. Og det er sånn at vi må sørge for å få en mye større bevissthet i forhold til det. Og så synes jo flertallet av befolkningen at pensjon er vanskelig å forstå. Man klarer ikke helt å forholde seg til hvordan man skal se på pensjonen sin og hvordan den kommer til å bli i fremtiden. Noen fakta. Og det var det hevet over enhver tvil at de etablerte aktørene har ikke klart å skape engasjement hos eierne av kapitalen. Det den foregående sliden viste, det var jo at det er veldig få som faktisk har gått inn og gjort noe aktivt valg og foretatt noen aktive valg, men forholde seg til de valgene som arbeidsgiveren har tatt sammen med pensjonsleverandøren. Det er standardiserte forvaltningsløsninger i stor grad, og det med one size fit all, det sier vi not. Jeg kan bruke meg selv som et eksempel. Første gang når jeg ble 47 år, så ble det altså overstyrt en nedgang i aksjeandelen i min forvaltning. Det passet ikke meg i det hele tatt. Jeg gjorde faktisk noe med det. Neste gang var når jeg ble 57, da fikk jeg en ny overstyring som jeg igjen måtte gå inn og gjøre noe med. Og det jeg har gjort har skapt altså en betydelig meravkastning i forhold til det
det ville ha vært hvis jeg ikke har gjort noe. Så det et eksempel på at vi har forskjellig syn på hva, hvilken risiko vi villige til å ta, eller hvilken risiko vi ønsker å ta. Videre så viser jo nå det som skjer i markedet nå, at de ordningene som har vært for dyre. Det har vært for høye kostnader knyttet til forvaltning og drift av pensjonsordningene. Og det har gitt dårlige løsninger, og det som jeg snakket om i sted med standardiserte forvaltningsløsninger er dårlige løsninger. Sånn at når nye aktører nå kommer inn i markedet, så bringer det fornyelse inn i det her markedet. Og det har vi virkelig behov for. Utfordre de som har vært der over lengre tid, og utfordre måten ting har vært gjort på. Egen pensjonskonto gir ikke minst bedre oversikt over egen pensjon. Vi får samlet alle de ulike pensjonskapitalbevisene vi måtte ha inn i en konto, og det gjør at det er mye lettere å holde oversikt. Og en umiddelbar effekt med å samle det på en konto er at vi får en lavere kostnad. Lavere kostnad betyr at det går mer av pengene som vi sparer til pensjon, og det er positivt. Og så, ikke minst, nå kan du selv velge hvor og hvordan pensjonskontoen din skal forvaltes. Du kan legge dine premisser til grunn for hvordan det skal gjøres, og ikke bare de premissene som arbeidsgiver og eller pensjonsleverandøren legger til grunn. Det kommer en rekke nye aktører inn på markedet som gjør at konkurransesituasjonen endrer seg. Vi vil fortsatt ha de tradisjonelle pensjonsleverandørene som vil velge sine måter å gjøre det her på. Veldig mange går jo nå ut og sier ikke gjør noe som helst. Det her ordner vi for deg. Vi ordner det for deg arbeidsgiver, og vi ordner det for deg arbeidstager. Mens vi har andre som har sagt det at vi kan hjelpe deg ved at vi har etablert ulike innkjøpsfellesskap. Det kan være som Akademikerne Plus eller LO, som går ut og fremforhandler fellesskapsløsninger for sine medlemmer. Og så har vi til slutt banker og ulike frittstående rådgivere som har sine løsninger og mer individuelle løsninger å tilby til arbeidstakerne. Men det som er det viktige, det er at nå er det virkelig en mulighet for forbrukerne til å påvirke sin egen pensjonsfremtid. Kommunikasjon er komplisert, og den kommunikasjonen som vi nå ser gjør det enda mer komplisert. Altså for både bedrifter og arbeidstagere så oversvømmes man nå av kommunikasjon, hvor de etablerte aktørene kanskje først og fremst sier du trenger ikke å gjøre noe. Vi ordner det her for deg, vi ordner alt for deg arbeidsgiver, du trenger skal være helt trygg på at all den informasjon og alle de forpliktelsene som du nå får, dem skal vi håndtere for deg. Og også du, kjære arbeidstager, vi skal sørge for at du får den optimale forvaltningen av dine midler. Og så har vi utfordrerne på andre siden som sier ta et aktivt valg. Du må, nå får du muligheten til å ta kontrollen, ta den. Og så videre. Og det er vanskelig for forbrukerne, eller for de fleste virksomheter, å forholde seg til den informasjonen. Det vi skal i hvert fall være helt sikre på, og det er at det å forholde seg passiv er å ta et valg. Men det er sannsynligvis det dårligste valget du kan foreta. I Søderberg & Partners så tilbyr vi rådgivning innen nå de fleste finansielle områder, og anser oss etter hvert til å bli et komplett rådgivningshus. Vi tilbyr rådgivning innenfor forsikring, både på næring og privat. Vi tilbyr formuesrådgivning innen vårt wealth management-område. Og vi tilbyr også en del tilknyttet tjenester som juridiske spørsmål, det kan være skatt, det kan være generasjonsplanlegging og så videre. Men i dette sammenhengen så har vi da etablert en egen tjeneste som er pensjonsrådgivning, hvor vi skal tilføre kompetanse, innsikt og god forståelse knyttet til den forvaltningen som nå skal skje, eller som du har mulighet til å påvirke for din pensjon. Og det gjør vi da gjennom et eget selskap som heter Søderberg & Partners pensjonsrådgivning.
De fleste etablerte aktørene snakker jo om at nå skal det etableres digitale rådgivningsløsninger. Digitale løsninger som skal overta for det som kanskje har vært, eller som faktisk har vært alt for lite av, som da den personlige rådgivningen, fordi det har vært for dyrt. Vi tror at digitale løsninger aldri skal erstatte, men bare supplere eller underbygge den fysiske eller den personlige rådgivningen. I Sølvberg & Partner så ligger det i vårt DNA at vi tror på at mennesker ønsker å handle med mennesker, mennesker ønsker å relatere seg til mennesker, og mennesker ønsker å få råd fra mennesker i forhold til å styre hvordan vi skal klare å forvalte den pensjonen så godt som overhovedet mulig. Og det det vi da vil gjøre i tiden fremover. Takk for meg. Tusen takk. Det var skal vi se. Tusen takk. Jeg har ikke fått tillatelse til å starte videoen ennå, men jeg håper at dere hører meg. Og da var videoen også der. Jeg tror jeg bare hadde lyd, men tusen takk til Söderberg & Partners. Vi skal nå over på siste punkt i programmet, og det blir egentlig litt sånn der speed date. Vi får inn representanter fra fem ulike leverandører som er i dette markedet, og det blir spennende å høre hva de har å si, om hvilke planer de har, hvilke forventninger de har, og hva de kommer til å gjøre for å møte både konkurransen og levere i forhold til forventningene på egen pensjonskonto. Og da har vi fått med oss både Gjensidige, Sparebank 1 Forsikring, DNB Livforsikring, Nordea Liv og Danica, så det er en vakker liten bukett vi har samlet her. Vi gir dem fem minutter hver innledningsvis til å presentere noen av planene sine. Det er viktig at de holder seg til tiden, og så kommer vi til å kunne stille de spørsmål etterpå. Jeg har forberedt noen spørsmål, men jeg oppfordrer også de som ser og lytter til denne sendingen å sende inn spørsmål, så skal jeg prøve å formidle dem så godt jeg kan. Men vi starter med Torstein Ingebretsen, vi som er administrerende direktør i Gjensidige pensjonsforsikring. Hyggelig å se deg, Torstein. Jo, hei, du ser meg, ja. Jeg ser deg og hører deg, så alt skal være klart. Så bare sett i gang når du er klar, du. Jo, takk. Jeg kjører showet selv. Det gjør du. Bekrefter du at du ser, Jan-Erik? Dette ser helt glitrende ut. Det er bra. Hei, Torstein Ingebretsen heter jeg. Jeg er en av de vakre blomstene i bukettene til Jan-Erik. Denne debatten her skulle handle om plan for egen pensjonskonto. Jeg kan jo si at vi i Gjensidige har jo veldig mange planer for egen pensjonskonto. Mye av det handler vel om å løfte de prosentsatsene som Jørn var innom nylig. Men det som kanskje er mer interessant å se på, da, synes vi, det er jo å se litt på hvordan markedet har utviklet seg, og hvordan det kommer til å utvikle seg, og egentlig hvorfor skjer det som skjer. Hvis vi spør tilbake til gamle dager kollektiv pensjon, som var basert selvfølgelig på det kollektive, og så kom innskuddspensjon på slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000, og det kom jo nettopp fordi arbeidsgiverne ønsker bedre kostnadskontroll. Og så var det et produkt som var lettere å forstå, som også ble dratt inn i obligatorisk tjenestepensjonskom. Men nå er vi jo i 2021 snart, vi har en egen pensjonskonto. Egen pensjonskonto er jo på en måte en hybrid da, mellom det gamle kollektive og det individuelle. Og det blir denne miksen her. Utfordringen med, sånn som vi ser med egen pensjonskonto, er jo administrasjonen av dette her blir jo ekstremt kompleks. Geir var også litt innom det tidligere i dag. Med hele denne infrastrukturen og alle disse betalingene som skal gå frem og tilbake. Det vi ser på nå, da, så det vi konkurrerer om er jo å bli best på administrasjon,
digitalisere det som digitaliseres kan, og ikke minst kommunikasjon for å få engasjement hos sparerne. Så kommer det en del fra aktører, og så er spørsmålet, liksom, hva blir prisen for denne her? Og så ser vi at dette dreier seg over mer mot det individuelle. Vi tror at altså dette pensjonsmarkedet, slikt, altså egen pensjonskonto, sånn som det rigget nå, tror vi ikke bærekraftig i den forstand at administrasjonen blir alt for kompleks og alt for uforståelig. Så vi tror dette bærer mot det individuelle, og da i en individuell verden hvor altså digitale løsninger er en selvfølge, og da blir spørsmålet mer, hvem er det som vinner den kampen da? Det blir mange aktører, og hvem skal administrere det individuelle? Så vi er veldig spent på, altså vi ser på egen pensjonskonto bare som en reise, eller stasjon videre inn i det individuelle pensjonssystemet i Norge. Men der må jo selvfølgelig organisasjonene, arbeidstaker, arbeidsgiverorganisasjonene og politikerne på banen for å se hvordan er det vi egentlig vil ha dette tjenestepensjonssystemet i Norge. For en hybridløsning tror jeg ikke er bærekraftig over tid. Jeg bare se litt sånn kjapt skoreoverblikk da, på egen pensjonskonto. Blir kanskje litt å gjenta det som er sagt tidligere i dag, men det er jo, vi lager jo noen nye forretningsmodell som krever masse innovasjon og nytenkning, og det er kjempegøy. Og så utviklerne og UX-erne, interaksjonsdesignerne, koser seg i stort om dagen. Så får alle ansatte, de får lavere og ingen administrasjonskostnader, og mye bedre oversikt. Det er et kjempeviktig mål som nås. Og så er det bedriftene, da, de får jo mye større administrasjons- og informasjonsansvar, som vi tror at de kanskje egentlig ikke vil ha. Leverandørene, i hvert fall de etablerte leverandørene, vi skal ivareta bedriften sitt ansvar. Og spørsmålet er, kommer vi til å gjøre det helt gratis, når det har blitt så komplekst? I tillegg da, så har fondsleverandørene og fondsplattformene fått tilgang til pensjonskapitalen, et helt nytt marked. Det har det vel egentlig fått mer eller mindre kostnadsfritt. Noen investeringer har det gjort. Og til sist så blir det litt spennende å se da, at en grunn til at utlandske aktører ikke har vært i Norge til nå, er på grunn av det komplekse systemet vi har. Nå er det jo veldig mye enklere, så vi forventer vel egentlig at kanskje noen også entrer det norske markedet der ute. Så jeg vil bare si lykke til med egen pensjonskonto. Tusen takk, Torstein, og det var jo eksemplarisk på tid og alt mulig. Vi kommer tilbake igjen til deg, Torstein. Vi går videre på lista. Ja, da lurer jeg på om vi har med oss Wenche Seljeseth, administrerende direktør i Sparebank 1 Forsikring, med oss her, Wenche. Takk skal du ha. Jeg er Wenche i Sparebank 1 Forsikring. Jeg skal fortelle om hvordan vi ser på egen pensjonskonto og hva vi har planer om å gjøre. Vi snakker ofte om egen pensjonskonto som om dette er noe som gjelder alle, men det er det ikke. Det er en fordel for de som har innskuddspensjon. Det vil fortsatt være mange som har pensjonskapitalbevis som ikke omfattes av fordelen. Det er de som har startet utbetaling, de som er utenfor arbeidslivet, og de som har en annen pensjonsordning hos arbeidsgiveren sin enn innskuddspensjon. Sparebank 1 tilbyr hybridpensjon som alternativ til innskuddspensjon. Hybridpensjon har livsvarig utbetaling og like pensjon til kvinner og menn. Og dette synes vi er gode forsikringselementer, og vi ser at stadig flere velger hybridpensjon. At hybridpensjon også skal omfattes av egen pensjonskonto ble signalisert helt fra starten av utredningen, og vi ser frem til at egen pensjonskonto også utvides til å omfatte hybridpensjon. Når det gjelder egen pensjonskonto, så vil Sparebank 1 levere en full pakke av muligheter. Hvis du ønsker å fortsette med pensjonskapitalbevis sånn som du har det i dag, så kan du reservere deg for å bli flyttet. Hvis du synes det beste alternativet er å samle pensjonskapitalbevisene i innskuddspensjonen du har hos arbeidsgiveren din, så kan du enten lene deg tilbake og bli flyttet automatisk når den tid kommer, eller så kan du velge aktivt denne løsningen og bli flyttet over litt tidligere. Og selvsagt vil det også være mulig å velge Sparebank 1 som selvvalgt leverandør. Det er kanskje aller mest aktuelt for alle som er bankkunder i en Sparebank 1-bank, og som har innskuddspensjon hos en annen leverandør enn hos oss. Ved å velge selvvalgt får du en gunstig pris, samtidig som vil kunne skje pensjonssparingen din sammen med bankkontoene dine. Sannsynligheten er stor for at du har startet din private pensjonssparing i nettbanken eller mobilbanken,
Og da har du en oversikt over det du sparer til pensjon, sammen med bankkontoene dine. Sparebank 1 tror bankforholdet ditt vil være sentrum når du skal ta beslutninger om pensjon. Både egen pensjonskonto og din private pensjonssparing. Da har du en bankrådgiver som kan hjelpe deg til det du trenger hjelp til. Sparebank 1 vil også levere selvvalgt egen pensjonskonto til LO Favør. Dette er en spesiell ordning fordi den har elementer i seg som kompenserer for at egen pensjonskonto kun gjelder de som har innskuddspensjon. I LOs pensjonstilbud så vil også de som har startet pensjonsutbetaling eller ikke lenger har en innskuddspensjon få lov å være med på løsningen til samme pris som de som har LO Favør egen pensjonskonto. Dette var et viktig prinsipp for LO da de utformet sin LO Favør egen pensjonskonto og gjør det mulig for dem å ivareta LO-medlemmer sitt behov gjennom hele livet. Hva tror jeg vil skje? Først og fremst vil det komme mye informasjon fra alle selskapene. Nå vil det være lovpålagt. Nå vil det være salgsrettet. I tillegg så vil media ha fyldig dekning fra ulike pensjonsspesialister. Det kan vi observere allerede. Hva bør du gjøre? Bruk informasjonen du mottar til å skaffe deg en oversikt. Det er ikke noe fasit for hva som er beste løsningen for alle. Det vil være helt individuelt. Ta gjerne en prat med bankrådgiveren din og få hjelp til å vurdere alternativene. Og sjekk også medlemsfordelene dine. Synes du dette er et ork? Husk at bakgrunnen for egen pensjonskonto er å hjelpe deg å få bedre oversikt og mer i pensjon. For mange så vil det beste alternativet være å ikke gjøre noen ting selv, men å bli automatisk overført til innskuddspensjon hos arbeidsgiveren din. I Sparebank 1 kjøper kundene privat pensjonssparing 100% digitalt. Og kundene starter pensjonssparing digitalt alle dager i året, også på de helligste av de hellige dagene. Og omfanget er stadig økende. Dette hadde vi ikke trodd var mulig for bare noen få år siden. Og hvorfor er det mulig? Jeg tror det er fordi Sparebanken har gjort det enkelt å starte pensjonssparing fra de siden du kanskje oftest på av alle digitale sider. Nettbanken og mobilbanken din. Der ligger all informasjon du trenger, og du bestemmer selv når på døgnet og hvilken dag du ønsker å se på det. Jeg tror mange lenge har hatt et ønske om å starte pensjonssparing, men har ikke før nå funnet ut hvordan det kan gjøres. Vi ser forresten spesielt høyt antall som starter pensjonssparing i januar, og det tolker vi til å gjelde nyttårsforsett. Jeg tror det ville vært tilsvarende med egen pensjonskonto for at folk skal ønske å ta et eget valg. Det må være lett tilgjengelig, digitalt og åpen for deg alle dager i året. Det kan godt være litt vanskelig å forstå utgangspunktet, men vi ser at med god og forståelig informasjon er det et hinder som kundene kommer seg lett over når de først er inne i de digitale løsningene. Vi har veldig få henvendelser med spørsmål om det er digitale løsninger som gjelder privat pensjonssparing. Du finner det du trenger av informasjon i løsningen. Løsningene er utarbeidet i samspill med kundene, og vi i selskapet har fått oss atskillige overraskelser underveis. Det er derfor smart å spørre kundene hvordan de vil ha det. I Sparebank 1 har vi brukt erfaringene vi har fått fra, fra privat pensjonssparing, og det vi har lært fra kundene i arbeidet med å lage tilsvarende gode og forståelige løsninger for selvvalgt egen pensjonskonto. Kjempefint. Tusen hjertelig takk, Wenche. Og skryt til tidsdisponering til alle her. Altså, det er imponerende. Jeg vet at det ikke er lett. Bjørn Atle Haugen, leder risikostyring i DNB Livsforsikring. Bjørn Atle, du er med oss, ser jeg. Så da gir jeg ordet til deg. Takk for det, Jan-Erik. Da håper jeg at presentasjonen er oppe, og at både lyd og bilde fungerer. Lyd og bilde og presentasjon fungerer, Bjørn Atle, så vær så god. Det er jo litt slik da med egen pensjonskonto, det er jo endelig. Også der har vi jobbet med veldig lenge i bransjen og i DNB, og nå er det hva det ligger før. Jeg skal si litt om våre planer i forhold til det her. Det som er litt viktig, synes jeg, innledningsvis, det er jo det begrepet egen pensjonskonto knyttet opp mot innskuddspensjon. Wenche var litt inne på det her. Vi omtaler noe egen, altså innskuddspensjon som egen pensjonskonto etter hvert, men det er viktig å hensyn til at det er ganske mange som ikke vil være en del av
det som lovgiver forstår med egen pensjonskonto. Vi kommer til å ha veldig mange pensjonskapitalbevis i det norske markedet, hvor de ansatte ikke er medlem av innskuddspensjonsordninga. Det kan være de som jobber i offentlig sektor, det kan være de som er ute av arbeidsmarkedet av ulike årsaker. Og vi får også en voksende gruppe av pensjoner som kommer under utbetaling, de er heller ikke med. I DNB så vektlegger vi nå at vi får gode kommunikasjonsløsninger overfor de som ikke formelt er en del av egen pensjonskonto som et konsept. Litt det som har vært tematikken tidligere i dag, også det her omfatter veldig mange arbeidstakere. Skal det bli bra, så er det viktig at hele næringen, altså de som de tradisjonelle tilbydere her som har vært med lenge, og de som kommer inn i markedet som en frisk pust, at vi nå klarer oss å gjøre det her i fellesskap. Vi er avhengig av hverandre. Hvis ikke DNB får på plass gode tekniske løsninger, så blir det heller ikke bra for de andre og omvendt. Vi føler det er lagt et godt grunnlag gjennom Norsk Pensjon og Pensjonskontoregister, slik at forutsetningene er med til stede. Det vi vektlegger i DNB i forhold til egen pensjonskonto, det er i første rekke en god kundeopplevelse. DNB er per i dag en av de to største tilbyderne av innskuddspensjon i bedriftsmarkedet. DNB har i tillegg en veldig sterk posisjon i individualmarkedet gjennom posisjonen vår som en stor bank. Og vi vil kombinere de to utgangspunktene for oss å da lykkes og bli en betydelig aktør innenfor dette segmentet og komme styrka ut av innføringen av egen pensjonskonto. Det som vi legger til grunn, det er at vi må ha en tydelig og god kommunikasjon. Vi har et omfattende arbeid med å etablere portaler som legger til rette for selvbetjening. Skal man lykkes med dette, så må man ha en god driftskvalitet og levere alle disse tjenestene til de kundene som etterspør dem, både i bedriftsakse og i individaksen. Det medfører at man må være god på bakrommet. Vi føler at vi i DNB har vært det lenge. Vi har hatt en god score fra meglere på driftskvalitet, og denne skal vi forsterke og videreføre. Og så er det noe med kundeopplevelsen. Så noe av formålet med egen pensjonskonto, det var at det skulle komme mer pensjon til kundene for innbetalt sparebeløp. Og skal man lykkes i det her, så må man være konkurransedyktig både på forvaltningsresultater og den prisen som man tar ut imot kundene for forvaltningen av pensjon som sånn. I DNB så har vi to løp for kommunikasjon knyttet til ansatte. Som jeg nevnt så er vi i ferd med å etablere digitale verktøy som skal da rulles ut imot våre kunder. Vi har de tradisjonelle som går på nettbank og pensjonskalkulatorer. Vi er tilgjengelig i DNB gjennom kundeservice og rådgivning. Sjette funksjoner, våre kundesenter som er felles for all aktivitet DNB står til disposisjon. Vi har store ambisjoner rundt en app som vi kaller for Spare. Der får man en oversikt over alle finansielle gjendeler man har, også bankinnskudd i andre banker. Spare er tilgjengelig for kunder i DNB, men blir også gjort tilgjengelig for dem som ikke har bankforbindelse i DNB, slik at det kan være en inngang for oss å få oversikt over pensjon. DNB har ambisjonen om å gjøre Spare like kjent som vi klarte å gjøre VIPS i sin tid, og vi tror dette blir et veldig godt verktøy for kundene for å få oversikt over pensjon. I Spare kan man også gjøre skift av investeringsvalg og slike ting, både på aksjeandel, kjøpe og selge fond og alt det som hører med for å optimalisere en portefølje. I tillegg så er det slik at vi også har direkte kommunikasjon fra DNB til den ansatte. Det går gjennom pensjonsreisen, så en tilpasset rådgivning, alt etter hvor man er i livsfasen i arbeidslivet. Nyhetsbrev, vi har et program for webinar, og vi har også ansatte møter med ulike bedrifter som sådan. Det som er viktig i forhold til det som går på kommunikasjon til de ansatte, det er jo at på mange måter så er produkter som ligger til grunn for egen pensjonskonto, de er ganske like. Det vi ønsker i DNB det er at vi skal lage løsninger hvor de kundene da, som ønsker det, kan sette sammen sine egne pensjonsopplevelser gjennom de elektroniske rådningsverktøyene som vi ferdig med å rulle ut. Det å legge skjul på at pensjon blir komplekst
också efter införingen av egen pensionskonto. Och 1,5 miljon kunder som är berörda av det här. Gisvold nämnde att det var 7% som har gjort ett aktivt val. Det kommer nog att bli mycket mer intresse runt det här och många kommer att bli bättre på pension och göra aktivt val. Men det är viktigt att de som inte tar del i det här genom att vara väldigt intresserad, att de får ett intryck av att det här ska gå bra. Man blir ført over til egen pensjonskonto hvis man ikke av ulike årsaker da, gjør egne valg i, som følge av det her. Da. Vi som jobber i DNB med egen pensjonskonto og det som ligger i det konseptet, vi er opptatt av at vi skal ha betryggende kapitalforvaltningsløsninger. Vi kommer til å lansere et bredt spekter av løsninger. Vi tror fortsatt at de brede profilene som tilbys tjenestepensjonsordninger har sin misjon. De er effektive og veldig oversiktlige. Vi tror indeks kommer inn som, som en aktivaklasse i noe større grad enn det som har skjedd så langt. De må tilbys gode ESG-fond for de som ønsker det. Og ikke minst så må vi ha spissa løsninger for de som velger å gjøre valg som er litt avvikende i forhold til det som er mer mainstream. Vi er opptatt av at vi kommuniserer på risiko, slik at man har gode løsninger for nedvekting for de som bare begynner å nærme seg pensjonsalder. Det siste som jeg tenkte å si litt om, det er det som går på lovgivers intensjon knyttet til det produktet. Altså man skal kartlegge behov og ønske om risiko, opplyst om kostnader. Vi skal også si noe om nedvekting, og for de som da velger selvvalgt leverandør, så er det viktig at denne rådgivningsprosessen, eller kartleggingsprosessen, at den dokumenteres overfor medlemmer. Da, Bjørn Atle. Tusen hjertelig takk til deg. Og vi haster videre. Vibeke Siljan Krohn er viseadministrerende direktør i Nordea Liv. Og Vibeke, der ser jeg deg. Og du har kanskje en presentasjon du også ønsker å dele med oss. Jeg tror presentasjonen kommer opp nå, stemmer ikke det? Det er helt riktig, Vibeke, så vær så god. Veldig bra. Aller først, tusen takk for invitasjonen. Og det er jo en spennende tid, det er en rar tid med covid, og det er en spennende tid med lansering av egen pensjonskonto, bokstavelig talt fra hjemmekontor, så det tror jeg vi alle kjenner på. Dette, jeg har blitt spurt om jeg kunne reflektere litt om hvordan vi i Nordea naturlig nok også forbereder oss til egen pensjonskonto, og det gjør jeg selvfølgelig veldig gjerne, og det jeg kommer til å vektlegge er egentlig kundeperspektivet. Jeg har tro på at egen pensjonskonto er en game changer i det markedet vi er nå, både med hensyn til kanskje kunders oppvåkning, med hensyn til egen pensjon, og ikke minst også hvordan vi kommuniserer og engasjerer våre kunder. Så det er der, ja, det er vårt utgangspunkt. Jeg får litt hjelp til å klikke, så jeg sier bare klikk, og så skal da neste slide hoppe. Vi har alle vår egen statistikk i dag, det er jo alltid spennende å se om den passer. Både Sødberg og Partners og Gjensidige nevner noen tall, og jeg tror vi kan være strengt tatt ganske enige med at det har vært et lavt engasjement rundt pensjon. Disse to tallene, altså 3%, har tatt seg tid til å gjøre et aktivt valg som å endre pensjonskapitalbeviset, og 5% endrer faktisk den aksjeandelen man har i tjenestepensjon. Det er veldig, veldig lavt, det tror jeg vi alle er helt enige om. Og spørsmålet er, hvorfor er det sånn? Og det var i grunnen egentlig det spørsmålet vi begynte å stille våre kunder også da for noen tid tilbake, altså 2017-2018, så i god forkant av egentlig reformen som kommer nå, men likevel, hvis vi hopper til neste, noen av kundene våre, eller mange kunder, de svarte forskjellige ting. De svarte at ja, pensjon er ganske komplekst, jeg synes det er litt vanskelig. Andre sa, ja, men det er jo arbeidsgiveren min som ordner pensjon, så det trenger jeg ingen grunn ikke å tenke på. Noen hadde kanskje litt høyere bevissthet og sa, liksom, ja, jeg vet jeg skal tenke på det, jeg har egentlig grunn litt dårlig samvittighet, jeg tar det senere, bare ikke i dag. Andre sa, ja, sparing det er jo så mye, og jeg sparer i grunn i eiendom. Og det er jo kanskje ikke så dumt det heller, men man skal jo også ha et sted å bo da, når man blir pensjonist. Vi hadde noen som sa, men jeg er litt usikker på hva jeg skal velge, og jeg er litt redd for at banken min bare selger meg noe.
ok. Men det som alle sa var at jeg vil jo veldig gjerne vite hva jeg skal leve som pensjonist. Og der tenker jeg vi har en felles utfordring, for det jo det vi ikke helt har lykkes med å kommunisere. Vi har vært veldig introverte som industri, Nordea også. Vi har gjort det for vanskelig. Og vi hadde en liten reset i starten av 2018 med hensyn til hvordan vi tenkte pensjon som fremtidig det man skal leve av. Vi kan hoppe til neste. Og det ble egentlig også liksom starten på vår reise mot egen pensjonskonto. Og det to ting, det mange ting som har vært nevnt, og jeg kommer ikke til å gjenta alle også litt for å passe på tiden, men det to ting vi har lagt veldig vekt på. Jeg tror vi i ferd med å få en oppvåkning i befolkningen med hensyn til hva man faktisk skal leve av når man blir pensjonist. Og det andre er digitalisering, og jeg har lyst til å dele noen erfaringer. Det vi sitter og ser på nå noen skjermbilder fra det vi kaller Nordea Bus, som vår tilnærming til egen pensjonskonto, og som flere har nevnt, så vil jo vi også gå i markedet med en bred tilnærming. Vi har et sterkt rådgiverteam, vi har god kommunikasjon, en-til-en personifisert mot segmenter og mikrosegmenter, men vi har også bygget denne plattformen som jeg tror blir ganske viktig. Og når jeg sier game changer, så tror jeg faktisk at noe av det største endringen vi kommer til å se, er at vi ser at det at å tilby digitale, enkle, gode digitale flater vil faktisk bidra til økt engasjement og faktisk økt aktivitet. Så vi startet med noe som er enkelt, så på en måte å prøve å tenke, hva er det egentlig kunden trenger? Jo, de trenger å vite hva de faktisk får. Hva er lønnen min som pensjonist? Og det er det vi ser på helt til venstre i bildet. En enkel oversikt, enkle måter å kunne da gjøre valg, enten endre aksjeandel, samle PKB-er eller eventuelt spare mer. For med utgangspunkt i denne oversikten man får, så er det jo ganske enkelt spørsmål å stille seg selv. Er det nok? Er dette nok for meg? Og der er vi jo veldig forskjellige. Der har man ulike preferanser, og man har ulike bosted. Og det er klart at ett pensjonstall er ikke det samme som et annet. Men igjen, gjøre det veldig, veldig enkelt. Gi oversikt. Gjør det enkelt å gjøre faktisk endringer. Og ikke minst kunne igangsette egen sparing hvis man ønsker det. Og dette er jo en tilnærming vi har jobbet veldig tett med banken selvfølgelig, og at vi ser også en dreining av pensjon, og at vi tror nok at pensjon i mye større grad blir et privat bankanliggende med noe tid, så vi ser hvor lang tid det tar. Og bare lyst til å dele, hvis jeg nå går inn litt for landing på siste sliden her, noen erfaringer så langt da, for å prøve å underbygge de hypotesene om at digitalisering faktisk gjør en forskjell. Vi har lansert Nordea Boost til 170 000 kunder. Hvis vi nå husker litt tilbake til de 3% som endret PKB-er og 5% som endret aksjeandel, så ser vi at vi har en betydelig endring nå med Boost. Så av de som har faktisk logget seg inn på Boost, så er det mer enn 25% som samler PKB-er, og mer enn 50% som faktisk endrer aksjeandel, og 7% har startet egen sparing. Og dette er faktisk noen uker gamle tall, og de øker stadig. Så her er det allerede en stor endring. Og jeg synes jo dette er veldig lovende, da, og at vi kanskje er i ferd med å komme i posisjon til å faktisk ha gode samtaler om hva våre kunder skal leve av fremover. Så med det så har jeg lyst til å si tusen takk, og ikke minst lykke til. Veldig bra, Vibeke. Tusen hjertelig takk. Og da går vi løs på siste presentasjon i denne runden, og det er Steinar Nilsen, som er administrerende direktør i Danica. Steinar, du er klar? Jeg er klar. Kan du høre meg? Jeg hører og ser og har presentasjonen på skjerm. Så det er alt. Veldig bra. Veldig bra. Det var blomster i en vakker bukett, så det er den siste visne kvisten som står igjen nå, kanskje, etter at Torstein innledde. Jeg leder Danica Pensjon, og jeg har også en annen rolle som leder for det samlet spareområdet i Danske Bank i Norge. Og det betyr jo også at det ligger en viss forventning i akkurat det i forhold til vår tilnærming til egen pensjonskonto også, som helt åpenbart har en veldig tett tilknytning til det som er sagt av flere av mine bransjekolleger her. Vi ser på det her som en veldig interessant mulighet for konsernets samlet virksomhet i Norge, ikke bare når det gjelder livselskapet. Vi ser om jeg får til å bla her da.
har ikke brukt sånn her Zoom før. Danica Pensjon er kanskje det minst kjente av merkevarene, i, spesielt i privatmarkedet, av de aktørene som har vært på scenen her frem til nå. Så bare et sånn lite skjermilde mens jeg sier to ord om at vi er som sagt en del av Danske Bank-konsernet og en del av Danica Pensjon, konsernet også, som da er et av Nordens største livselskap. Vi har jo ca. 450 milliarder danske kroner til total forvaltning da, totalt sett. Men i Norge så er vi en del av den visjonen som vi som konsern har, nemlig å skape økonomisk trygghet for bedrifter og familier i Norge, basert på de produktene og tjenestene vi tilbyr da, primært gjennom konsernets egne kanaler. Det bildet her er jeg ganske glad i, og det er litt grann som vi skal, som en refleksjon da, kanskje rundt det som skjer akkurat nå, at de herrene, for det var herrer den gangen tilbake for drøye 160 år siden i Søndregata her i Trondheim, som startet privatbanken, den første forretningsbanken i Trondheim, frem til det som vi ser til høyre, med en, hvor samme banktjenestene i dag finnes på mobilen som du har i hånda. Det her er et bilde som vi har brukt veldig mye på det å ha vært med lenge. Og når du har vært med lenge, så kan du være en dinosaur, eller det kan også være et bevis på at du faktisk har evnet til å endre deg i takt med det markedet som du er en del av til enhver tid. Da. Charles Darwin sa jo «It's the most adaptable to change, you're the most likely to survive». Og vi liker å tro at den filosofien og kulturen vi har i vårt konsern, den ligger godt der, sånn at vi skal være med og fortsette å utfordre, selv om vi er en av de etablerte når vi går inn i et nytt og spennende marked, som egen pensjonskonto faktisk er for kundene og for brukerne i det norske markedet. Og det er jo dem som primært skal nyte godt av det som skjer, og så skal jeg si litt om hvordan vi tenker å legge til rette for at de skal få den opplevelsen. Og det er ganske likt i forhold til det som er blitt sagt her før, både fra spesielt fra Sparebank 1, Nordea og DNB, som også er bankeide livselskap, hvor vi integreres veldig tett med banken når det gjelder både rådgivning, ulike kanaler, tjenester og servicer som vi tror vil vekke interessen for også pensjonssparing til den jevne nordmann, som kanskje, som vi alle har blitt enige om, har vært litt passiv i forhold til hva det her faktisk betyr for din fremtidige økonomi. Vi tror at størsteparten av verdien som ligger nå, at alt blir samlet, det har vi allerede tjuvstartet litt med Danske Bank. Det er slik her også at har du en innskuddspensjonsordning via Danica, og du jobber et sted hvor arbeidsgiveren har valgt den løsningen, og du selv er kunde i Danske Bank, så har du egentlig din egen pensjonskonto allerede i mobilbanken. Vi tror at det å få oversikt gjennom den kanalen som du bruker aller mest, vil være med å skape det største engasjementet for å ta stilling til hvordan dette påvirker din samlet økonomi i fremtiden. Ikke bare som en satellittprodukt på siden, som jeg tror mange kjenner på at det er i dag, som noen andre tar seg av, men når du ser det hver dag i din egen mobilbank, så er det enklere å ta stilling til hvorvidt du bør gjøre noe med det. Jeg tror også det som er blitt sagt helt fra Geir sin utmerkede innledning, at den infrastrukturen som vi nå som bransje har bygd sammen her, det gjør at vi som bransje og med de nye aktørene som kommer på banen også, vi legger til rette nettopp for at kundene skal kunne ta gode og velkvalifiserte valg. Men at vi også har gjort det enkelt å både bli kunde og både å være kunde hos den enkelte leverandøren, enten om du er en ny aktør som kommer på banen eller en etablert spiller, det tror jeg uansett vil være en stor verdi for hver enkelt forbruker, som igjen til syvende og sist skal gi igjen mer for hver enkelt pensjonskrone som er oppspart da. Så det var egentlig vår sak også, men så vil jeg også slå et slag for de mer softe verdiene. Det blir jo veldig mye snakk om kostnader og avkastning og alt mulig, men vi bygger vårt kommunikasjonskonsept rundt at du vil fortsatt være du, også når du blir litt eldre. Og at du, tingene du liker å gjøre i dag, dem vil du også like å gjøre i fremtiden. Og da er det viktig at du gjør de riktige valgene akkurat nå, for at du skal få oppleve den fremtiden som du ønsker deg, som sannsynligvis ikke er så annerledes enn det du liker å holde med akkurat i dag. Så det var noen bevingende ord herfra. Kjempefint. Tusen hjertelig takk til Steinar og dere andre. Jeg lovet at vi kunne få
få stille noen spørsmål, men det ikke kommet inn noen spørsmål, og vi har brukt også tiden, og vi skal ha respekt for at folk har holdt av tidsrammen som satt av. Jeg vil i hvert fall oppsummere med at infrastrukturen for egen pensjonskonto, den virker det som på plass, og vi har stor ro rundt det. Leverandørene klare, det viser denne speed-datingen, og så jo spørsmålet som Torstein fra Inside var inne på, arbeidsgiverne klare til informasjons- og administrasjonsansvaret de har? Og det store spørsmålet selvfølgelig kundene. Vil de benytte denne muligheten som nå blir innført fra og med neste år? Men med det så vil jeg på vegne av BI og Finans Norge takke for årets pensjonskonferanse. Takke BI for godt samarbeid og at vi fikk bruke studio her oppe i Nydalen. Selvfølgelig takke innlederne og dere som har lyttet, og så gleder vi oss til pensjonskonferansen neste år, som forhåpentligvis vil være fysisk, og hvor vi også kan møtes her hos BI i Nydalen. Så med det vil jeg si tusen takk for i dag. Lykke til med egen pensjonskonto, og lykke til med arbeidet med bærekraft i selskapene det kommende året.